og velkommen tilbake til dag 2 av Åpent hus på folkehøyskolene. Vi sender på folkehøyskolens Facebook-side, YouTube-kanal og TikTok. Jeg heter Julia, og jeg går på folkehøyskole. Og jeg heter Carl August, og jeg har gått på folkehøyskole. I kveld har vi rigget oss opp på folkehøyskolekontoret i Oslo, så Julia, hva er opplegget? Du, dette her er en møteplass der du som lurer på noe om folkehøyskoler kan møte folka fra skolene ansikt til ansikt. Og i løpet av denne kvelden vil du få møte 17 ulike folkehøyskoler og 16 til i morgen. Nesten 50 folkehøyskoler holder åpent hus de neste 2 dagene. Og vi starter hver ettermiddag klokken 17.55, og det foregår slik. Hvert møte varer i ca. 10 minutter. Etter noen korte videosnitter tar vi en prat med de 2 som skal representere skolen her i studio. Og husk, du kan stille spørsmål direkte i kommentarfeltet på både YouTube, Facebook og TikTok. Om du har noen spørsmål, så er folka her på huset klare for å svare på de. Og har du spørsmål til en av skolene vi snakker med, så kan du også stille de direkte til dem. Men du kan også fortsette praten med skolene etter at innslaget er over. Og da gjenstår det ikke å si noe annet enn... Straks er vi i gang! Hva er egentlig folkehøyskole? Folkehøyskole er internatet. Et år fullt med linjefag og valgfag. Det er stilletid på rommet. Og fest i gangen. Det er måltider. Og samtaler om alt. Og ingenting. Kjøkkentjeneste. Og rommask. Og litt klesvask. Det er elevkvelder og chillekvelder. Men det er også slippers i reglene og kakao på internatet. Med over 80 skoler i hele landet er det en linje for enhver interesse. Her kan du bli bedre kjent med deg selv og andre. Fri fra karakterer og eksamen. Og best av alt, det er du som bestemmer. Det beste med folkehøyskole er det sosiale. Det blir aldri kjedelig, fordi det er alltid noen å være med, og noen du finner på masse sprell sammen med. Og samtidig så kan du trekke deg tilbake og bare slappe av om du har lyst til det. På skolen her så er det masse forskjellige folk med masse forskjellige mål. Så det er noe for alle, og alle finner seg noen å være sammen med. Jeg elsker å bo på internat og med andre mennesker. Og i tillegg til at jeg kan være 100% meg selv her. At det blir kjent med så mange nye mennesker, og at du kan være deg selv uten å bli dømt for det da. Det beste med folkehøyskole er at man får masse nye venner som man kommer til å ha for resten av livet. Thank you.
Hei, da skal vi snart få lov til å ønske idrettsskolen Numedal Folkehøyskole velkommen. En skole med mottoet «La kroppen leve». Men før vi skal møte to representanter fra skolen, her er enda noen glimt fra Numedal. Kan vi få lov til å ønske idrettsskolen Numedal velkommen inn til studio. Og Sigurd Anset, hallo. Nei, unnskyld, hei, hei. Sigurd og Thomas, mener jeg. Dere har jo motto på skolen som er «La kroppen leve». Kan ikke dere fortelle meg kort om hva Numedal egentlig handler om? Nei, altså, det er jo «La kroppen leve», det er jo først og fremst... Nei, altså det er jo forskjellige typer linjer. Vi har 9 forskjellige typer rene idrettslinjer, som på en måte der vi har lært kroppen være i forskjellige typer bevegelser. Gjelder det også? Derfor har vi det. Nei, unnskyld. Er det viktig for oss å være bevegelse? Nei, fordi jeg så jo også at dere har jo en linje som heter allsidig e-sport. Hva går den ut på med tanke på dette idrettsfokuset? Ja, så grunnen til at vi har kalt det allsidig e-sport, det er det at vi vil ha idretten inn og i e-sport. Vi tar e-sport seriøst i forhold til det at de sitter foran en datamaskin, men at de også skal være i bevegelse når de driver på med dette her. Det vil si at de kan ha 2 dager med ren e-sport, så kan de ha en dag som er delt med e-sport og å være i trening. Så vi har lærere til å ha de i trening, og vi har lærere til å være med dem på e-sportsaktiviteterne. Så spennende. Og hvilke typer linjer ellers er det skolen deres tilbyr? Nei, vi har jo blant annet også fotball, som jeg også for øvrig går. Så har vi neste år en ny linje som heter fotballidrett, som blir også en fotballbasert linje, men også litt mer andre typer idretter, som for eksempel ballsport.
Så har vi Functional Fitness, som veldig mye styrkepreget. Vi har også Activity X, som veldig mange ulike måter å bevege seg på. Så har vi jo selvfølgelig Allsidig e-sport også, som vi var kjapt innom. Vi har også Linje X Villmark, som går veldig mye ut på tur, og generelt veldig mye aktivt ute, og har mye av skolehverdagen sin utendørs. Så har vi også Linje X Action, litt av det samme som Villmark, bare at her får du litt, kjenne litt mer på adrenalinkikket, og hvis du søker det. Og så har vi andre års, en linje som andre års elever-ledertrening. Som Thomas, som jeg også for øvrig i går. Ja, kult. Og Thomas, du som da også nå har vært her da, i snart 2 år, hvorfor valgte du akkurat Numedal? Nei, altså det var først og fremst ville jeg finne et sted som kanskje ikke lå mest i de storbyene. For da frykter jeg at folk kanskje forsvinner litt ut og fra hverandre. Så jeg var ute til et veldig sosialt miljø, inkluderende miljø, hvor alle liksom var på, veldig mye på skolen og mye med hverandre. For det gjør det også veldig mye rettere å være sosial. At alle ikke bare forsvinner ut overalt, for eksempel i helgene. Så da blir det liksom en veldig sammensveisa gjeng av den grunn, da, at alt ligger på et litt sånn, ikke så sentralt sted, men ikke så langt unna andre ting, også hvis man skal ta seg en tur på byen, eller for eksempel en tur hjem, eller man må rekke et eller annet. Mm. Og Sigurd, for du som lærer på denne skolen, hvordan det? Nei, altså det å være lærer her, det en fantastisk fin jobb. Vi ganske heldige, vi lærerne også, for du kan si at vi liker selv å være i bevegelse og trening. Og på skolen vår så har vi fantastiske treningsfasiliteter. Og vi har motivert ungdom. Og vi har ungdom som utgangspunkt liker å være i bevegelse i forhold til, og sånn som nå til helge, for eksempel lørdag, så skal alle våre elever være med e-sportlinja og ha LAN. Okay. Så da skal alle få lov med på e-sport, sånn at vi får vite hva er det de driver på med. Fotball har for eksempel hatt det før i år, og det samme har for eksempel Functional Fitness, og alle linjene får også sånn en dag der de lærer alle andre eleverne hva er det de gjør på si egen linje. Kult. Og Julie, jeg tror du har et spørsmål. Ja, jeg lurte på om må man være godt trent fra før for å klare seg på skolen, eller kan man være helt fersk innenfor alle mulige sporter? En kan være helt fersk. Det som veldig ofte vi, som jeg synes kanskje er en mangelvare hos noen plasser, det at utvikling er viktig hos oss. Om du er godt trent eller dårlig trent, altså du kan si det er lettere for oss som er lærere å utvikle folk som er dårligere trent per dags dato. Det er mye lettere å få progresjon i deg enn kanskje de som er veldig godt trent. Så hos oss er alle hjertelig velkommen, og vi differensierer jo en del av treningene rundt omkring på de forskjellige typer linjene. Det gjør vi. Og utenom fokus på idrett, hvordan valgfagene deres? Det jo litt idrettsrelatert, men samtidig også ikke. Så vi jo innom litt forskjellige typer konkurranser. Vi innom for eksempel poker, ulike typer kortspill. Vi kan ha masse forskjellige aktiviteter. Så det liksom, alt ikke bare idrettsrelatert. Du finner veldig mye annet også. Og så har jo også blant annet andreårs og enkelte elever har jo også mulighet til å kunne lede egne valgfag av hva de selv er interessert i, eller hva andre har lyst til å lære litt mer om, og litt sånt da. Vi har et tider på timeplan der som på en måte utgangspunktet rettet opp mot fag der det ikke må være aktivitet. Foto, musikk, ernæring, idrettspsykologi for eksempel, treningslærer og sånne ting, på grunn av at det ikke er trening hele tiden. Så det er viktig for oss at timeplanen er lagt opp etter at vi kan være i bevegelse hver dag, men det blir ikke for mye. Så vi er innom mye forskjellig. Nå har vi bare 25 sekunder igjen her, men veldig kort, hva har vært høydepunktet på Numedal i år? Nei, altså høydepunktet i år, jeg vil ikke si at det ett spesifikt høydepunkt, jeg vil mer si at det det samhold vi har sammen hele tiden. Det på en måte et høydepunkt hver dag. Du har alltid noen å være med, du kan være deg selv, du kan tørre å by på deg selv uten at noen dømmer deg for det. Så jeg vil si at egentlig hver dag et høydepunkt, så jeg vil ikke si at egentlig det ett som skiller seg spesifikt ut. Vi er glad i alt. Yes. Absolutt alt. Yes, tusen. Så enkelt er det. Alle elevene vi er glad i. Sånn tusen takk til Sigurd og Thomas, og takk for gode svar. Og hvis du som ser der hjemme lurer mer på
hva idrettsskolen Numedal Folkehøgskole har å tilby, så står det nå både nettside og sosiale medier og kontaktinformasjon på skjermen. Da skal vi snart få lov til å ønske Alta Folkehøgskole velkommen inn i studio. Det er også en skole med et stort fokus på idrett og friluftsliv. Men før vi skal møte to elever fra skolen, her er enda en rekke glimt fra Alta. Together now, not even time to stop us now, 'cause
Cause we are forever young. Velkommen Ola og velkommen til deg Vega. Og aller først så vil jeg bare si for en fin film og for noen naturbilder. Kan ikke dere fortelle oss litt om hvordan det å gå på folkeskole helt opp I Alta? Ja, det jo ganske unikt I forhold til mye annet. Det jo en ren friluftsskole, så vi jo så mye som mulig ute. Og det jo det Alta og Finnmark har å by på. Det jo spektakulær natur som du bare ikke finner noe som helst annet sted. I Norge. Så. Mm. Ja, hvilke linjer det dere tilbyr på skolen? Vi tilbyr en rekke forskjellige linjer som alle har sånn tilknytning til friluftsliv. Da. Så jeg har gått fot- og villmark, og så har vi også arktisk linje, frikjøring, hundekjøring. Jakt- og fiskelinje. Jeg går 70 grader nord, som litt forskjellig. Ja. Og så har vi en ingen grenserlinje som en tilrettelagt linje da. Mm. Og hvilke valgfag det? Ja. Og hvilke valgfag det dere tilbyr I tillegg til så mange forskjellige linjer? Det ganske mye. Mye av de som representert gjennom linjen, så du får prøve litt av hvert. Mm. Men også jeg selv har gått tatt jegerprøven mens jeg har vært oppe, og det som mulighet på valgfag. Og bratt kort har jeg fått tatt, og bratt kort muligheten med kajakpadling. Og... I løpet av året så har du 4 valgfag, så du får prøvd mye forskjellig. Alt fra kajakpadling og klatring til mat på bål og skikjøring. Og for deg, Ola, som ny elev I år, hva har vært høydepunktet hittil? Vi hadde en 8-dagers tur I høst, hvor vi først var på isbre og vandret. Og så dro vi til Sørøya litt lenger nord og surfa på helt nord I fjorden. Her oppe, det har vært den fineste turen jeg hadde. Det var idyllisk, rett og slett. Og Vegard, du jo stipendiat på Alta. Hva vil det si? Det jo ikke at jeg på andre året mitt. At jeg rett og slett ønsket å komme tilbake et år til. Og være med og gjøre sånn at... nytt kull med elever kunne få et like bra år som det jeg hadde I fjor, da. Med så mye spektakulær natur og så fin beliggenhet, hvor går linjeturene deres? Overalt. Det varierer veldig mye fra linje til linje. Vi jo I absolutt hele Finnmark. Linjen vår opplevd Nord-Norge reiser også ned til Lofoten, for eksempel, og Lyngen og de områdene. Fotolinjen drar til Island. Bare for å få litt mer natur, og frikjøringslinjen reiser til de franske alpene, så vi reiser virkelig overalt. Spennende. Og Julia, du har et spørsmål? Ja, hva lurte dere begge på før dere startet å gå på folkehøyskole? Var det noen usikkerheter, noe dere var redde for? Min frykt var at jeg ikke var flink nok på friluftsliv, til å komme opp til en ren friluftslivsskole, men... Det viser jo ikke være et problem I det hele tatt. Det var unødvendig å bekymre seg for. Man lærer alt fra basic, og lærerne kjempeflinke til å lære bort og vise, og ikke noe problem å stille spørsmål eller noe sånt, så det blir man fort vant til. Har dere noen tips til seeren der hjemme som sitter og vurderer alt da? Men Om du glad I å gå på tur, om du glad I natur, så jo alt da en av de beste du kan søke på, vil jeg påstå. Ja. Så, Jeg vil ikke vurdere å bare søke. Det ikke et valg man angrer på å ha gått her oppe et år, selv om man kanskje synes alt da høres fryktelig langt ut. Så det ikke så langt unna som man tror. Ja, hvordan internatlivet da også på Alta? Veldig tett, veldig fint. Vi alle bor på en 100 meters radius fra hverandre. Så om du litt sosialt, altså trenger litt mer sosial oppmerksomhet, så det alltid folk å finne. Ja.
Men det var mulighet til å trekke seg tilbake på rommene og... Eller ut i naturen. Eller ut i naturen, hvis du føler på det. Stor vidde å utforske hvis du liker alene tid. Man bor på en hytte med rundt 14 andre, som liksom blir familien din da, i løpet av året de du bor med. Og det er en blanding av alle linjene. Og de fleste ansatte bor også i veldig nær omgang til skolen, og tunet vårt er fylt av lærere og barn og elever om hverandre. Nå har dessverre tiden løpt fra oss, men Ola Vega, tusen, tusen takk. Og hvis du som ser lurer på mer om Alta Folkehøyskole, så har du nettsiden deres på skjermen nå. Hei, straks får besøk her i studio fra Harstad Folkehøyskole, en skole med veldig variert innhold. Men først skal vi bli litt bedre kjent med skolen Snurrfilm. Blood that moves my body now covers the ground.
Velkommen til dere, Hege og Mari. Hei. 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 Hege, du er jo ansatt på skolen. Vil du forklare meg litt hva denne skolen dreier seg om? Vi mangler litt lyd fra deg, Hege. Hva med deg, Mari? Hvilken linje er det du har valgt? Teater og film. Og det er jo midt i blinken for meg, for jeg er veldig, veldig teaterinteressert. Men som dere nevnte i stad, så er jo Harstad Folkehøgskole en skole som har veldig variert tilbud. Og det synes jeg er veldig, veldig kult, fordi man kan liksom gå en linje som teater da, og være kjempefokusert og interessert i det. Men så møter man masse folk som driver med helt andre ting på en måte. Fordi vi har jo teater og film, barne- og ungdomsarbeid, yrkesvalg og selvutvikling, music live studio, natur og friluftsliv, og festivallinje, som har vært litt i dvale da, av åpenbare grunner. Men ja, det er et veldig variert tilbud. Ja, det skjønner jeg. Men er valgfagene like varierte? Definitivt. Nå håper jeg dere har lyd på meg. Det er lyd på deg nå. Velkommen. Ja, definitivt. Og det er jo det som er så fint, at med den bredden vi har i linje, så er bredden i valgfag akkurat like stor. Og bredden i tematimene og fellesfagene og seminarene gjenspeiler jo at en folkehøyskole hvor man på en måte kan få lov til å prøve seg på alt, fordi at og det er jo litt av mottoet våre, så det er mye lettere å finne ut av hva du har lyst til å bli hvis du vet hva du liker å gjøre. Ikke sant. Du nevner seminarer. Hvordan type seminarer er det jeg snakker om? Vi pleier å ha lørdagsseminarer, og det varierer alt. I år så har vi hatt drag queen seminar, cupcake war, plant din egen tomatplante, kajak, vaffel og vinyl, stressmestring og Ja, konspirasjonsteorier. Okay. Så som dere hører, her er det fritt valg fra øverste hylle. Ja, så variert er stikkordet på Harstad, altså. Definitivt. Og det betyr jo også at de menneskene som kommer hit er veldig forskjellige. Så det skal godt gjøres å ikke finne noen som ikke liker det samme som deg. Ja, selvfølgelig. I tillegg så får man jo virkelig prøvd seg på å bli kjent med andre mennesker og få testet toleransegrensen sine og gjort alle de viktige tingene som man skal på folkehøyskole. Ja. Mari, hvordan er internatlivet for deg da? Internatlivet på Harstad synes jeg er veldig, veldig koselig, fordi vi bor alle sammen i en bygning. Det er fordelt på ulike etasjer, da. Men det er, liksom, det er ikke lang vei til noe som helst. Det er klasserom og matsal og der man bor i en bygning. Og det gjør jo at man alltid møter noen i gangene som har lyst til å slå en prat og bare man skal ha en tur på do, så møter man noen som sier hei, og det er jo veldig, veldig hyggelig. Veldig sosialt. Veldig ofte ser jeg det bli korridoren, blir liksom familien, når man har sånne korridorfester, og så sitter man i gangen og prater til dessverre litt langt på natt. Ja. Man trenger bokstavlig talt ikke å ta på seg skoen og gå ut i løpet av et år på Harstad Folkehøgskole. Det er deilig, spare litt tid der. Mari, hvorfor valgte du akkurat Harstad Folkehøgskole? For min del, som personlig, så handlet det litt om at jeg hadde lyst til å oppleve Nord-Norge, fordi jeg er fra Østlandet, og da var det veldig kult at det var en teaterlinje så langt nord. Men så var det jo også det at skolen ligger liksom rett ved siden av havet. Du ser havet fra vinduene. Men så er det også en liten rusletur, og så er du i byen, du er i Harstad by, i et sentrum. Så du får liksom både hva byen har å tilby, men du kan gå tur, og du får ja, den skolen du får da. Det høres helt perfekt ut. Karl August på siden her lurer også på noe. Ja, det stemmer. Fordi med så mange forskjellige typer linjer og så mye variasjon, hvor drar dere på linjetur og felles skoletur? Og vet du hva? Det er litt overalt. Vi har en samarbeidsskole i Bradford i England, som vi har tenkt å begynne å reise til. Det er en ganske spesiell skole, den heter SORM, School of Rock and Media. Og der har de et vanvittig bra tilbud til alle linjene våre, faktisk. Både natur og friluftsliv, yrkesvalg og selvutvikling, barne- og ungdomsarbeid og teater og musikk. Der har de blant annet en egen LGBTQ+ teaterlinje, som vi ønsker å samarbeide med, og en musikklinje for musikklinje. Og så jobber de med barn med, og ungdom med utviklings,
funktionshemming eller funktionsnedsettelse, så det midt i blinken for de andre linjen også. Sånn at det på en måte, det litt sånn, da får man alt på ett sted, og så bruker vi jo nærmiljøet. Vi bor i en av verdens vakreste regioner, vi bor midt i Smørøyet. Vi reiser til verdensmesterbakken i Narvik og står på slalom, og vi reiser til Senja og til Lofoten, og det så dere kanskje på bildene. Vi trenger ikke gå mer enn en 10 minutter ut, og så har vi den naturen. Hvor ellers skal man ville reise da? Så herlig. Da har tiden flydd fra oss, og jeg vil bare takke dere to og Harstad Folkehøgskole for at dere stilte opp. Til deg der hjemme som ble litt nysgjerrig på Harstad Folkehøgskole, så finner du kontaktinformasjonen deres på skjermen akkurat nå. Hei, da skal vi snart få lov til å ønske Folkehøgskolen Sørlandet velkommen inn i studio. Også en skole som har veldig mange varierte linjer, inkludert bil og motor og en linje som heter All In. Men før vi skal få lov til å møte to elever fra skolen og få vite enda mer, her nok en filmsnutt. Velkommen, Mathias og Mai-Linn. Dere jo begge elever på denne folkehøyskolen. Så da må dere fortelle meg, hva det aller beste med å gå på Sørlandet? Ja, jeg vil si, det i hvert fall det som trakk meg ut var jo varmen. At det ligger på Sørlandet sommer mye lenger enn andre steder. Men ellers så vil jeg si miljø og forholdet mellom elevene og lærerne på skolen her. Og i tillegg da, valgfagene og linjene vi har da. Hva med deg, Mai-Linn? Det jo veldig, veldig mye bra her nede på Sørlandet. Jeg tror jeg vil trekke fram de utrolig flotte menneskene som er her. Og lærerne og elevene er bare helt fantastisk. Så masse ulike mennesker. Og så mye bra folk. Og skikkelig god stemning hele tiden. Ja, det virker som dere har sinnssykt mange forskjellige og spennende linjer. Hvilken linje valgte dere to? Jeg valgte linjen All In. Ja, og jeg valgte da multisport. Ja, og hvilke andre linjer er dere dere tilbyr på skolen? Vi har en fotballlinje, multisport, helsetrening og velvære, bil og motor. Så har vi globalt fokus, som drar til Øst-Afrika. Og så har vi digital kreativitet, som er til Japan, og internasjonal og friluft. Og kan du fortelle meg hva linjen All In går ut på? All In er liksom en linje hvor vi gjør veldig, veldig mye variert. Ingen dager er like, og vi gjør masse
crazy påfunn, vi på utflukter, vi gjør sportslige aktiviteter, friluftsaktiviteter, vi lager mat. Liksom, vi går bare all in på alt, og tar alt som en opplevelse, sånn som linjen heter, all in, it's an adventure. Kult. Og hvilke valgfag er det man tilbyr på Sørlandet? Ja, vi tilbyr jo mye forskjellig i stor grad. Både aktive og litt mindre aktive. De aktive noen av de aktive valgfagene vi har er jo da som volleyball, fotball, komiform, puls. Og så har vi da en ut på turlinje. Eller så har vi litt mindre valgfag som for eksempel strikking, sying, brettspill. Nå i år har vi også da slektsgransking. Så det er ganske spennende. Og så har vi da for eksempel gitar. Og før dere fant denne folkehøyskolen, hva var grunnen til at dere nettopp valgte Sørlandet, nå som dere har vært elever der et år? Jeg valgte den vel mest på grunn av linjen aller først. Og så kanskje jeg ikke nevner at jeg valgte den på grunn av at det er Sørlandet. Jeg ville til et litt varmt sted, uten så mye regn. Og det er jo virkelig levd opp til forventningene. Men så er det også det at det er så bredt med ulike linjer, som gjør det til en veldig spennende skole, og at skolen har så utrolig mange bra fasiliteter utenom undervisninger. Vi har utrolig mange bra muligheter til hva vi kan gjøre etter skolen. Dere nevnte jo også Japan, mener jeg, Stad, og det virker jo som at dere har veldig mange spennende destinasjoner. Hvilke andre steder kan man oppleve på linjetur som elev hos dere? Ja, vi nå i år har vi vært både i Gran Canaria og i Hovden. Det har vært mine to store høydepunkter. Ellers så skal vi da senere til Malaga, som da er erstatning for Kambodsja, som vi egentlig skulle til, men som dessverre da ble stoppet for grunn av korona. Men neste år så blir det mulig å velge mellom Kambodsja og en europeisk storby, som da blir Budapest. Og så en innlandstur også, er det mulig å velge mellom. Som elever, var det noe dere søkte, eller før dere søkte, var det noe dere lurte på, eller hadde dere noen bekymringer, eller ja, noe lignende? Ja, det var jo litt hvordan, jeg lurte veldig på hvordan forholdene på det, rundt hvordan det var å bo med mennesker 24-7. Hvordan det var å møte dem hver dag til mat og aktiviteter senere på kvelden. Ja, hvordan alt det skulle liksom foregå. Så har vi fått et spørsmål faktisk fra Instagram her, og det er hvordan er en vanlig dag? Dagene er jo veldig, veldig forskjellige, og det er jo det som er så veldig kjekt. På ettermiddagene så finner vi på så mye forskjellig. Av og til så arrangerer noen noe sportslig i gymsalen, eller du kan gå og trene, du kan gå og være på formingsrommet og sy, tegne. Eller man kan bare sitte i stuen. Vi har en felles stue for alle som er veldig, veldig koselig. Bare sitte der og spille spill eller snakke sammen. Gå på tur. Det er så mye forskjellig vi gjør. Med så mye variasjon mellom linjer, hvordan er samholdet på skolen? Eller har dere kanskje noen felles prosjekter klassene imellom? Ja. Det er jo, jeg vil si, samholdet mellom klassene har blitt ganske bra, egentlig. Vi har jo noen forskjellige, for eksempel turer, da, som Gran Canaria, det er tre forskjellige linjer dro, multisport, all-in og helse. Og så har vi Hovden, for eksempel, der flere dro sammen, som skaper veldig god samhold. Men også har vi i tillegg da forskjellige arrangementer som da, det vi har nå er Mafia-uka. Der vi, som stippen arrangert, der vi samler, eller der vi delt inn i 8 forskjellige lag. Og i forskjellige klasser, på tvers av forskjellige klasser, og det er jo da veldig gøy. Ja, det virker jo som dere har et veldig, veldig bra samhold. Og Julia, jeg skjønte at du også hadde et spørsmål. Ja, hvordan er internatet på Sørlandet? Vi har et hovedbygg, hvor vi har liksom matsal og sånn, hvor noen bor. Og så har vi to andre internat som er like over plassen. Og det er veldig kjekt. Det er veldig greit og veldig god stemning. Man ender ofte opp med å sitte ute på gangen eller i en internatstue på kvelden og preke med de man er i gang med, da, uten at det er planlagt. Det er veldig... Her er noen av de kjekkeste kveldene, vet jeg, for mange.
Nå begynner vi å gå tom for tid, men veldig kort fra dere begge. Topp tre ting med Folkehøgskolen Sørlandet. Ja, linjeturer, kvelder og da samholdet mellom de andre elever, eller elevene rundt. Da. Jeg tror jeg må si at det aller beste er fellesstuen vi har, hvor alle linjene møtes og hvor vi bare sitter og preker hele kvelden. Og så de fantastiske lærerne og det gode miljøet. Tusen takk for at dere tok dere tid, Mathias og meg og Mai-Linn, og lykke til videre med resten av tiden deres på Folkehøgskolen Sørlandet. Og hvis du som seer er mer interessert i denne folkehøgskolen, så står det nå både Instagram, Facebook og nettside på skjermen. Follo Folkehøgskole oss her i studio, skolen som hadde 100-årsjubileum i fjor. Men først skal vi bli litt bedre kjent med en liten video her. Hallo! Velkommen til Follo Folkehøgskole. Mitt navn er Trixie. Jeg går hiphop-linja her, og i dag skal jeg sondre litt rundt på tur. Bli med! Velkommen! Step into my circle with the opposite of Urkel. When I pull up flying purple, people eat us could invite me. I still the fate of Herschel. Du lurer kanskje på hvordan maten på skolen her er. La oss spørre noen. Er maten god? Så hva skjer egentlig ellers på skolen? Men skal ikke folkeskolen også være chillår? Synes dere at det har vært chillår? Ja, ja, det var alt vi rakk for i dag på Follo Folkehøgskole. Håper du fikk et flott innblikk i hvordan vår hverdag kan se ut, både hvor vi kan henge og hvor vi kan være. Håper dette også blir en del av din hverdag i fremtiden. Da snakkes vi. Ha det! Velkommen til dere, Astrid og Oskar. Godt å ha dere her. Hei! Hei, hei! Astrid, du som er ansatt på skolen, vil du fortelle litt om Follo? Ja, det gjør jeg jo gjerne. Vi ligger 30 minutter sør for Oslo, så en ganske sentralt plassert skole. Vi har et slagord som heter «Scenen er din, verden er vår». Og i det så legger vi at her er det tid for at du får jobbe og holde på med det du er interessert i. Gjennom kanskje særlig linjetilbudet vårt. Og verden er vår, da ønsker vi at du skal få se deg selv i en litt større sammenheng. Dette året handler om å være sammen andre mennesker, forstå seg selv kanskje litt i den sammenhengen, og engasjere seg for den verden vi alle er en del av. Så flott da, og hvilke linjetilbud tilbyr skolen? Vil du fortelle, Oskar? Det kan jeg ta. Skolen tilbyr filmlinje, PT-linje, musikal, dans og vokal, og band, og hiphop. Kan ikke glemme hiphop. Ok, og hvilken linje valgte du?
Jeg går film. Jeg er her for andre året som stipendiat. Ok, så du har likt deg såpass godt at det ble et år til. Hvilke fordeler får du som stipendiat? Noen fordeler jeg får at jeg går her gratis, og så får jeg også være mer med på å lage arrangementer for elever, og være med på å gjøre at alle har det litt bedre i hverdagen her på skolen. Ja, og tilbyr skolen noen valgfag? Ja, skolen tilbyr valgfag alt fra søm- og redesign, som er syning og strikking, til dansing og DJing og synging og låtskriving. Så det er et bredt spekter med valgfag. Og der bruker vi jo liksom både skolens lærere, de faste som driver linjene, som det vanlige. Og så har vi en del lærerkrefter som vi henter utenfra. For eksempel så hadde skolen en kunstlinje her i mange år, som ikke drives lenger. Men vi har bevart verkstedene i kjelleren og har keramikk og sløydmuligheter. Så der har vi et bredt tilbud som går litt utenfor det vanlige linjetilbudet nå. Da. Ja, så spennende. Så har vi også black box og dansesal og gymsal og treningsrom, alt det som vi selvfølgelig også utnytter på de linjene du valgte. Ja. Men Oskar, hvorfor valgte du å gå akkurat på denne skolen? Grunnen til jeg valgte å gå var fordi jeg var veldig interessert i film før jeg begynte. Og så var jeg litt usikker på om jeg ville begynne å studere med på bachelor, eller om jeg ville ha et friår, eller hva jeg ville. Så jeg begynte å søke litt om film på nettet, og så fikk jeg opp Follo Folkehøyskole. Så jeg leste litt på nettsida om dems, eller på dems nettsida om tilbudet og hvordan året foregår. Og så jeg tror dagen etterpå så hadde jeg allerede sendt søknaden. Hva er det du har fått ut av året så langt? Som elev eller som stipendiat? Både, og jeg kan jo se for meg at du har kanskje fått noe ledererfaring som stipendiat, men kanskje du har fått litt mer kjøtt på beina når det kom til film? Ja, absolutt. Jeg har både utviklet meg veldig mye som personlig og faglig det siste året. På linja så har vi hatt mange lærere utenfra som jobber allerede med film på profesjonelle produksjoner, som lærer oss om forskjellige aspekter innenfor det å produsere en hel film. Og det hjelper oss også med å komme i kontakt med folk og snakke med de ansikt til ansikt, fordi mange gir oss muligheten til å kontakte dem i ettertid, hvis det er noe vi lurer på. Det er jo en fantastisk mulighet, i hvert fall med tanke på fremtiden. Men Karl August, her lurer du også på noe. Ja, med så mange forskjellige kreative linjer og så bredt spekter av talent, har klassene noen samarbeids- eller da fellesprosjekter i løpet av året? Det har vi. Filmlinja pleier alltid å lage musikkvideo sammen med hiphop, relativt ganske tidlig i året. Og så pleier musikal ofte å ha på en stor satsing, en ganske stor produksjon, og da pleier som egen bandlinja å spille musikken til liveshowet. Og så har vi alltid en stor produksjon på høsten, hvor alle linjene jobber sammen om en forestilling. Så har vi skolekor, der alle er med, samme hva slags linje de går på. Og det er også det som et fag vi kaller for verden er vår, også kanskje kjent som fellesfag, som er et mer sånn refleksjonsfag, da, som vi er mer på tvers. Men klart, vi har jo linjer som måtte tangere hverandre litt i både interesser og hvor det er godt og gode muligheter for å kunne samarbeide. Så det er jo liksom noe som vi prøver å utnytte maks. Da. Samtidig som fokuset er veldig på at undervisningen skal være elevstyrt, og det er elevene på en måte som også skal være med og legge føringer for hva vi skal holde på med, og hvilke prosjekter vi skal bruke tida på akkurat det året hvor de er her. Da. Så noe er på en måte ferdig rigget, og så er det mye som elevene får være med og påvirke selv. Ja, og du som stipendiat, Oskar, får du laget noen kvelder for elevene, eller hva går arbeidet ut på? Arbeidet mitt går ut på å hjelpe folk, for noe av det vil være litt kjent for meg, siden jeg har gjort noe av det samme i fjor. Så jeg kan lede dem litt gjennom ting som de opplever nå for første gang, som jeg da har litt mer erfaring med. Slik at de ikke trenger å møte for eksempel nye ting helt alene med ingen som kan hjelpe dem litt hvis det trengs. Så godt å høre. Og bare fortsett. Ja, så har dere jo litt sånn faste kvelder hvor dere arrangerer litt sånn sosiale ting, som alt fra volleyball til klesbytte, til
flørting og speed dating og altså ting som går på å bringe elevene sammen og gi gode opplevelser da. Så det er en veldig god støtte for oss ansatte å ha den fine stipendiatgruppa. Vi har en stipendiat fra hver av linjene, så det er et team på 7 elever som jobber sammen. Det er virkelig en ressurs for skolen. Det er det. Nå har vi veldig lite tid igjen, men Oskar, hvis du kan trekke det beste som har hendt i snart 2 år på skolen. Jeg vil nok si det beste som har hendt er nok første skoledag, faktisk. Ja, men så godt å høre, men da håper jeg skolen fortsetter godt for deg, og takk for besøket her i studio. Hvis du der hjemme lurer mer på hva Follo Folkehøgskole har å by på, så har du kontaktinformasjonen deres på skjermen akkurat nå. Det er, eller står for kostymespill. Det er at man for eksempel har en karakter man veldig glad i. Så prøver man å lage selve antrekket deres, og så kle seg ut som det. Det er jo egentlig veldig artig å prøve å leve seg inn i en karakter. Da blir man liksom noen man ikke er allerede. Og så kan man jo også møte venner som har samme hobby. Og man får veldig mange gode venner som man har for livstid etterpå, som har samme interesse. Så det er veldig artig å prøve å kunne sy og bare lage noe. Jeg valgte å gå på cosplay fordi det er et sted som man har tilgang til veldig mye form for kunnskap og verktøy. Det er jo ikke alle som får tak i og har et eget verksted man kan jobbe på. For ikke snakke om alt det kule vi gjør her i form for uansett hvor du kommer fra eller hva du gjør, så har du en eller annen måte å utvide ferdighetene dine. Og det er kjempegøy å både kunne male, forme og støpe og sy. Dette her var faktisk noe jeg sydde rett før jeg kom på folkehøgskolen. Jeg tenkte den sommerferien at hei, tenk om alle andre kan å sy før jeg kommer hit. Så jeg bare hev meg rundt og lærte meg å sy litt grann rett før jeg kom på folkehøgskolen. Og så innså jeg at det var ikke nødvendig. De tar og hjelper deg fra nøyaktig det nivået du er på fra før. Så det var ikke nødvendig, men det var kjekt. Når jeg er ferdig på cosplay-linja, da, så vil jeg si at jeg har bygd så mye på hva jeg har lagd og hva jeg har lært, at jeg skal gå videre på studier for da, kostymedesign og scene- og teaterarbeid. Siden det er jo det å kunne lage kostymer for andre er noe jeg har veldig lyst til å gjøre, som gjør at det har skapt meg mer glede, og jeg vet at det er et stort miljø med det i andre land, så det er det jeg skal sikte etter. Jeg valgte å gå et år på folkehøyskole fordi at jeg ville litt vekk hjemmefra, vekk fra det normale livet, til en plass der jeg kunne bo på internat og være veldig sosial med andre. Sing it out if you want to. We
Det her med dette fantastiske, glade, unike prosjektet som de kan få lov til å søke seg inn på, folkehøyskole, det må jo koste vanvittig mye penger. Men hva koster det egentlig sånn cirka da? Ja, altså for det første så vil jeg jo si litt om hvorfor koster det i det hele tatt penger å gå på folkehøyskole. Og det er jo fordi du får bolig, du får mat, du får studieturer, og du får materiell, og det er de tingene du betaler for. Selve undervisningen blir faktisk dekket via statsstøtte. Så det er jo de praktiske tingene. Du slipper jo å skulle betale for hybel, og du slipper å skulle betale for mat selv. Gjennomsnittsprisen, altså det er litt forskjell på prisen fra linje til linje. Gjennomsnittsprisen ligger på rundt 120 000 for et år på folkehøyskole. Mange linjer er billige, og noen er dyrere enn dette. Men det er liksom der gjennomsnittet ligger. Og den store forskjellen i pris, det er gjerne på grunn av studieturen. Rett og slett fordi det koster mer hvis du skal være 4 uker i Australia enn hvis du skal være 1 uke i Stockholm på studieturen. Så det er egentlig derfor det er litt forskjellig pris på linjene på folkehøyskole. For mange av linjene så kommer man fint unna med bare lån og stipend fra lånekassen. Man kan i tillegg, man kan faktisk velge linjer hvor man også har råd til noen lommepenger. Og det man skal huske, det er at man ofte ikke trenger så veldig mye lommepenger på folkehøyskole. Du er jo på skolen og har det sosiale livet der. Du trenger kanskje ikke så mye penger til å gå på byen eller til å gjøre sånne type ting. Så det er jo når du har betalt selve året på folkehøyskole, og kanskje reisen til og fra folkehøyskole, så har du egentlig, da har du på en måte betalt det du skal betale, stort sett bare med litt lommepenger på toppen. Hei, jeg heter Sondre. Jeg går på folkehøyskole, og nå skal jeg se hvordan du søker for å komme inn. Da begynner du med å gå inn på folkehøyskole.no. Det ligger en lenke til nettsiden under videoen. Først må du finne hvilken linje eller skole du har lyst til å søke. Her er det masse valg på ting du kan gjøre, eller du kan klikke på skoler hvis du vet hvilken skole du vil gå på. Eller kanskje du for eksempel har lyst til å stå på ski på Vestlandet, eller se en isbjørn på Svalbard. Ja, det er litt kaldt der da. Du kan også gå inn på skolens egen nettside og sjekke ut hva de har postet på Instagram og alle sånne ting. Så, når du har funnet den linjen du har lyst til å søke, så klikker du bare søk på linjen, så kommer du rett inn her. Et par ting før vi begynner. 1. Du kan søke hele året, men det er lurt å søke tidlig, for da øker sjansen dine for å komme inn. 2. Du trenger ikke studiekompetanse. 3. Du får penger fra lånekassen. 4. Du kan trekke deg hvis du ombestemmer deg. Så, tilbake til skjema. Du velger først hvilken linje du vil gå på. Så er det dette da. Beskriv kort hvorfor du har lyst til å gå på denne folkehøyskolen og denne linja. Om interesser, hva du har gjort før, og hva du håper på å få ut av dette skoleåret. Hva har det skrevet her igjen? Slapp av. Dette er ikke noe stress. Skolen vil bare vite litt mer om deg. Ja, da har jeg fått besøk av Thea. Du, husker du hva du skrev her, eller hvorfor du ville gå her? Ja, skal vi se. Jo, greia er jo at jeg er jo faktisk fra Spania, og da skrev jeg egentlig bare litt om meg selv. Jeg hadde nylig fått interesse for fotografi, så jeg hadde veldig lyst til å komme inn i foto-videolinja. Og ja, skrev egentlig litt om personligheten min og så videre, og hvorfor jeg synes jeg var en passende elev til denne skolen. Ok, så hvis du kommer fra Spania og har lyst til å fotografere, så skriver du det, og hvis ikke, så skriver du noe annet. Takk til Thea. Så fyller du bare ut personnummeret ditt her. Det finner du på bankkortet eller førerkortet ditt. Og har du flaks, kommer alt opp helt automatisk. Eller så må du skrive din som vanlig. Sånn. Så fyller du bare ut e-postadressen din. Dobbeltsjekk at du har skrevet rett adresse, for det er der du får svar. Og så dette feltet her da. Er det noe mer vi bør vite om deg for å kunne gi deg et fint skoleår? Du velger egentlig selv hva du skriver her, eller om du vil skrive noe i det hele tatt. Dette er valgfritt. Så
trykker du «Send søknad», så får du kvitteringen på mail. Om du ikke blir ferdig med søknaden, kan du få en lenke til det du har fylt ut på mail, så du kan gjøre den ferdig senere. Skolene begynner å sende svar 1. februar, og skoleåret starter i august. Så er det bare å vente, håpe på det beste, og du kan glede deg. Lykke til! Får du karakter på folkeskolen? Nei. Er det eksamen på folkeskolen? Nei. Bor alle eleverne på folkeskolen? Ja. Er det søknadsfrist? Nei. Får du all maten du trenger på folkeskolen? Ja. Er det vanlig med såpebobler på folkeskolen? Nei. Er det stor mulighet for å få nye venner på folkeskolen? Ja. Er det voksne som passer på hele døgnet? Ja. Er du fritid på folkeskolen? Ja. Føles det fravær på folkeskolen? Ja. Er det stor fare for å bli avhengig av kaffe på folkeskolen? Ja. Kan man gå på folkeskolen rett etter ungdomsskolen? Ja. Takk. Ja, bare hyggelig. Hei og velkommen tilbake. Da skal vi veldig snart få lov til å møte Sjøholt Folkehøyskole. Men før vi skal møte to representanter fra den skolen, så er det enda en liten videosnutt som forteller litt mer om Sjøholt. Hei, og velkommen til Sjøholt Folkehøyskole. Helt nytt. Skal vi begynne på en overvisning, eller? Hva? Alt det kule vi har gjort, og alle fine turene vi har hatt. Hei, og velkommen til dere, Jørgen og Ruben fra Sjøholt. Ja, takk for det. Takk for det. Aller først så har jeg lyst til at dere skal forklare meg, hva handler Sjøholt Folkehøyskole egentlig om? Ja, vi er jo vi er en folkehøyskole primært for 16-åringer da. Så det er på en måte, vi har en litt sånn annen målgruppe enn kanskje de fleste andre folkehøyskoler. Og vi er på en måte blitt til, altså det her er vårt første skoleår, og vi er blitt til fordi at statistikken med de som slutter før fullført videregående, den har holdt seg stabilt de siste 20 årene. Det er 30% som slutter før de fullfører. Det er mange som er skoleleie, og det er kanskje mange som har behov for et pauseår før de går på videregående, før de går ut i lære. Så da ønsker vi å være et tilbud til deg,
og så gi egentlig et år med mestring, med fellesskap og med glede her hos oss. Det er veldig, veldig spennende å høre. Og hvilke linjer er det dere tilbyr på skolen? Ja, nei, altså, i år så har vi ikke vært like mange elever og sånn, siden det er første året, men vi har i hvert fall hatt multisport, som er masse forskjellige sporter, og bare ja, alt fra volleyball til stå i bakken og stå på ski, og bare masse forskjellig. Og så arbeidslivsfag, hvor vi får tatt med alle elevene rundt i de forskjellige yrkene rundt i området, hvor de får testa liksom hvordan det er å skulle komme ut i arbeidslivet og prøve på en måte finne noe de har lyst til å bli da, når de blir eldre. Og så har vi da gaminglinje, som også er veldig attraktivt, hvor de ja, egentlig kan sitte og game fra dag til natt, holdt jeg på å si. Men ja, det er litt andre nye linjer til neste år også, jeg vet ikke. Det kan du kanskje snakke litt om. Ja, da starter vi en linje som heter FIFA, fotball og Englandstur fra neste skoleår. Og så blir det reiseliv på skinner med tog som fremkomstmiddel både gjennom Norge og Europa. Så har vi en linje bytte multisportnavn fra det aktive idrett Fjord og Fjell. Og så har vi også kreativitet og design og aktiv bo og fritid for deg med spesielle behov da. Kult. Altså, det høres jo absolutt ut som det er et veldig spennende og ikke minst et veldig variert linjetilbud. Julie, jeg tror du har et spørsmål. Ja, du nevnte reiseliv på skinner, at dere bruker bare tog for å reise. Er det bevisst med tanke på miljøet, eller? Ja, det er det absolutt. Og så er det jo i tillegg en litt sånn annerledes måte å oppleve både Norge og Europa på enn det man kanskje vanligvis gjør da. Men det er både miljø og en gøy måte å få se nye land og områder på. Så miljø er kanskje noe skolen fokuserer litt ekstra på. Hvilke andre måter gjør dere det på i så fall? Ja, vi er jo helt ny skole da, så vi har vannbåren varme på skolen for å varme opp egentlig hele både hovedbygget og internatbygget. Så det er på en måte det ene, og så er det er jo kildesortering. De her basic, enkle tingene som vi må ha fokus på da. Mm. Og på toppen av det hele, hvilke valgfag er det dere tilbyr? Ja, det er mye forskjellig det egentlig. Det er mye ballsport det går i, og så ja, er det ja, langrenn, og så har vi jo i bakken, altså stå i skibakken i Strandafjellet, hvor alle kan lære seg å stå på snowboard eller slalom, eller hva det skulle være. Så ja, er det jo ganske mye annet også, sånn Just Dance for eksempel, hvor vi bare danser og bare gjør masse forskjellig gøy. Og, ja, Pokemon Go må vi ta med, og så må vi skryte av det at vi ligger cirka en halvtimes kjøretur fra det som nå nylig ble kåret til verdens fjerde beste frisbeegolfbane. Så vi har discgolf som et valgfag da. Kult. Og som elev i snart et år, har du noen høydepunkter du har lyst til å dele med oss? Tja, nei altså, det må kanskje være, altså det er så vanskelig å liksom peke ut ett da, men vi var på en tur på Stad med multisport, og var og surfa, og da sov vi i telt på gressplenen rett ved stranda. Og så på kvelden da, så husker jeg at vi tok oss og grillet bål, og bare satt rundt bålet, og bare delte alt om livet, og bare koset oss med marshmallows og musikk. Og, ja. Nei, det var helt fantastisk, faktisk. Og Ruben, som lærer da, å starte opp et helt nytt år, hvordan har det vært? Mm. Kaotisk. nei, det er jo, det har jo, veien har blitt litt til mens vi har gått og sånn da. Og så ja, merker vi på en måte, altså, i fjor når vi skulle markedsføre oss, så hadde vi hadde ingen tilbud å vise til, vi hadde ingen elever å vise til. Så vi merker jo at det er litt annerledes nå da. Og så har internatbygget våre, de stod ferdig først nå i februar, så vi har hatt alle elevene inn på hovedhuset. Jørgen, han har bodd i kontorgangen ved siden av rektors kontor, så vi har hatt kontroll på han da. Så det har vært litt sånn kaotisk, men nå begynner ting å sette seg. Internatet er tatt i bruk, og, så vi har jo kanskje nyeste internatet i folkehøyskolelandskapet.
Nå har vi dessverre under ett minutt igjen, men veldig kort for de seerne som nå sitter hjemme og kanskje er litt skolelei. Har dere noe dere vil si til dem? Ha et år på folkeskole. Det anbefales absolutt. Det gjør noe med da. Jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive det. Så er det, her er det, her blir ikke du målt da. Det er ingen karakterer, det er ingenting vi må rekke. Her har vi det gøy, og det, vi skal ha fokus på at du skal få til å mestre og ikke bli målt, ingen karakterer. Vi bare koser oss. Tusen, tusen takk for gode svar, og takk for at dere tok dere tid her i kveld. Og hvis du som ser lurer på enda mer om Sjøholt Folkehøgskole, så har du både en nettside og sosiale medier på skjermen nå. Får vi besøk av Skap Folkehøgskole her i studio, altså en kreativ folkehøgskole. Men først skal vi se hva skolen har å by på med en liten video. Hei! Bli med på Skap! Velkommen til dere, Kristin og Logi. Godt å ha dere her. Hei. Tusen takk. Tusen takk. Kristin, du er jo ansatt på skolen. Vil du fortelle litt hvordan type skoleskap er? Vi er en kreativ folkehøgskole, og vi er faktisk Norges sydligste. Og vi mener jo at kreativitet både kan trenes og læres. Så her kan man begynne, selv om man kanskje føler seg så kreativ, men har lyst til å bli det. Og vi har også et fokus på å ha samarbeid med næringslivet, slik at de oppgavene som elevene får, de er reelle. Og for eksempel på arkitekturlinjer og på design, så har det vært veldig mye fokus på opptaksprøver, at man øver på opptaksprøver, og man får hjelp til å gjennomføre det, slik at man komme inn på videre studier på for eksempel AHO eller i Aarhus eller i København. Ja, så dere rett og slett forbereder elevene på voksenlivet. Men hvilke andre linjer tilbyr skolen? Ja. Vi har teknologi, arkitektur, redesign, produktdesign, kreative medier, oppfinner, podcast og event. Ja, og du, Logi, du er jo stipendiat for de som kanskje ikke vet hva dette er. Vil du forklare litt? Ja, en stipendiat er en andreårselev som er delvis elev, delvis ansatt. Han hjelper rundt på internatet og hjelper lærerne i timene. Vanligvis også ganske sosialt ansvarlig på skolen og hjelper elevene med alt fra oppgavene sine til å ha det morsomt. Ja, så godt å høre. Hvilke linjer er det du har valgt å gå i år? Fordi du trengte ikke å gå samme linje som i fjor, eller? Nei, det trengte jeg ikke. Jeg gikk arkitektur i fjor, og i år så er jeg stipendiaten på noe som heter IDLab, som er fellesfaget vårt på skolen. Ja, og finnes det noen valgfag på skolen? Er det også like variert? Det er tonnvis valgfag. Vi har jo litt, vi har noe for alle. Vi har, hvis du er fysisk, så har vi dykking, og vi har friluftsliv og masse annet. Hvis du liker bare å slappe av eller ha det morsomt, så har vi brettspill og ølbrygging og
Ja, bokklubb har vi for de som liker å slappe av. Vi har jo også animasjon. Vi har et eget valgfag på opptaksprøve, sånn at de som ønsker å trene ekstra på det, kan bruke valgfagstimene på det da. Men vi har også innenfor blockchain-teknologi, programmering, årbok der man jobber med grafisk design, så det er veldig bredt og variert. Så godt å høre. Og hvilke linjeturer tilbyr skolen? Til neste år så er det Japan, det er Interrail, det er Island og Tanzania. Wow, så et ganske stort spekter der også. Dere sier at standarden på internatet er høy. Hvordan er internatlivet? Ja, internatlivet på skolen. Vi er heldige nok til at alt er på ett bygg, så vi trenger aldri å reise utenfor og komme mellom bygg, som er jo skaper veldig bra sosialt liv her på skolen. Og så er vi også i sørligste delen av Norge, så vi har jo kjempevær hele tiden, så alle folk elsker å være ute på stranden og spille volleyball eller gjøre ting. Og så har vi også stipendiatene, og mange av de ansatte er flinke til å hele tiden ha noe gående på skolen for de som liker å gjøre noe. For eksempel vi har onsdagskaféer, hvor på onsdager så har vi kake og leker eller ting å gjøre. Og så da kan du få kake og spille Just Dance, eller så har vi konkurranser og masse annet. Så det er alltid noe å gjøre. Ja, men så godt å høre. Vi i forkant av sendingen har vi fått tilsendt et spørsmål via Instagram for dere. Og det får dere på skjermen her. Hvor mye er det lov til å dekorere på internatet? Kan man henge opp ting? Og så videre. Ja, det er... altså, siden vi holder til på et gammelt hotell, så har vi på en måte litt sånn kreativ frihet når det kommer til utforming. Og Louis, du kan jo fortelle hva du gjorde på ditt rom i fjor. Ja, så i fjor så tok jeg jo romkameraten min, og vi pustet opp hele rommet vårt. Vi tok vekk teppene, vi rev alt av veggene, vi malte veggene, vi la inn laminat, vi kjøpte nye møbler, vi gjorde alt, og det gjorde bare vi på rommet vårt. Men for eksempel bare for 3 dager siden så tok vi en av fellesrommene på skolen, og vi installerte høytaleranlegg og satt inn en massasjestol og la inn LED-lys i lyspærene, og vi har pusset opp alt veggen her bak oss, var malt av en elev, og skiltet der også, og så har vi ute i lobbyen, der er det også blitt pusset opp av elever, så vi er veldig åpne for at du skal få lov til å være kreativ her og gjøre litt av det du vil. Wow, det var nesten litt overraskende. Altså, friheten er stor. Karl August på siden her lurer også på noe. Ja, altså, fordi dere har jo så mange forskjellige kreative linjer som det ligger i navnet og går ut på å skape. Har dere hatt noen felles store prosjekter for hele skolen eller noe større samarbeid mellom klasser? Hackathon? Ja. Ja, vi har en event-konkurranse 2 ganger i året, som vi har vanligvis eksterne arbeidsgivere for. Og da gir de oss oppgaver. For eksempel, vi har hatt Sørlandsbadet, og vi har hatt under restauranten på Sørlandet, som er undervannsrestauranten. Og nå akkurat ble vi ferdig med hackathon for 2 dager siden. I går. Og da hadde vi oppgaver fra Koralla, den nye fordøyelsesparken som skal bygges her på Sørlandet og overalt i verden. Så da jobber jo alle linjene sammen for å prøve å skape det beste produktet vi kan. Ja, og det er jo det som du nevnte i forhold til restauranten Under, som jo er en veldig spennende restaurant. Samarbeid med nå, der elevene er med på å designe og lage prototyper til nye serviser som de skal bruke i restauranten. Så de skal bli presentert på mandag internt, og så skal de bli presentert til selve restauranten. Og da drar skolen ut og får oppleve den restauranten under vann da. Ja, spennende. Men Louis, du som har vært på skolen nesten i 2 år nå, hva har vært det beste, altså kanskje høydepunktet, hvis du klarer å komme på ett? Ja, det har vært så mange. Det er vanskelig. Man har jo alltid de høydepunktene ute med venner. Men jeg tror jeg må velge... Vi tok på en skitur til Hovden i fjor, og det må være høydepunktet. Da var det bare veldig god stemning. Alle koste seg, alle hadde det morsomt. Det var en av de beste dagene i livet mitt der oppe.
fantastisk. Og for de som ser på og begynner å vurdere skap, hvorfor skal de velge akkurat denne folkehøyskolen? Ja, jeg mener, hvis du har lyst på godt vær hele året, og du har lyst på å ligge midt i byen, så er dette det perfekte stedet for deg. Hvis du vil være kreativ og ha masse muligheter, så anbefaler vi skap. Mm. Eller få hjelp til opptakprøver, eller bygge en god CV før man skal videre, gjennom oppgaver som er tilknyttet næringslivet. Perfekt. Da vil jeg takke for at dere bidro i dag, og takk til Skap Kreativ Folkehøyskole. Hvis du der hjemme har lyst til å finne ut mer om denne skolen, så finner du kontaktinformasjonen på skjermen akkurat nå. Hei, da skal vi snart få Skjeberg Folkehøyskole inn i studio, og det er en skole med mange forskjellige og kreative linjer. Men før vi skal få lov til å møte to representanter fra skolen, en lærer og en elev, her er enda en liten filmsnutt om Skjeberg. Vi er en ny dag her på Skjeberg Folkehøyskole, og vi skal starte med det viktigste for en hverdag, og det er frokost. Og så skal jeg bare hoppe ut av pysjen, og så gønner vi på. Her på skolen har vi en fantastisk gymsal, og vi kan gjøre masse forskjellig, for eksempel spille basket. Et annet areale her på Skjeberg, hvor vi tilbygger mye tid, det er her nede, for her har vi, som dere kan se, på biljardbord, hvor guttene er i gang, og det er litt mykse som helst om hvordan det går. Her inne har vi bordtennis. Her nede så har vi klasserommet til våre fantastiske grafelever, som har laget alt det kunstverket vi så inne på de andre gående. Her vet vi av musikkstudiene på Skjeberg, hvor kjære musikkene driver og produserer litt egne bit. Vi kan sikkert se hva for eksempel Brage driver med. Han vet som regel hva han driver med. Her oppe så finner vi vår kjære kantine, hvor vi får alle måltider servert av et utrolig begavet kokketeam. På Skjeberg så har vi også et fantastisk treningsrom, som flere av oss nyter oss til av daglig. Som ser noen av dere gang. Jeg skal ta en økt nummer to for dagen, og det er, kunne ikke vært noe bedre muligheter for det her. Det var en dag her på Skjeberg Folkehøyskole. Nå er det på tide for senga, og da må jeg først hoppe i pysjen. Velkommen Lene og Mathias fra Skjeberg.
Og aller først så må jeg jo bare påpeke at mange folkeskoler har jo sports- og idrettslinjer, men dere har jo sportsjournalistikk og idrett. Og Mathias, du som er elev der, kan du fortelle litt om den linja? Nei, altså, denne linja her er helt fantastisk, og det er det som er så fint også, for den er helt unik. Det er ikke noen andre linjer som har det som vi har å tilby her. Blant annet så har vi et fantastisk samarbeid med Sarpsborg 08 og Sparta, som gjør at vi kan dra på kamper og akkreditere oss. Og det vil jo tilsi at vi får for eksempel prøve oss i ulike jobber da. Som blant annet så har vi drevet med å fotografere på kamper. Du ser kanskje noen av disse fantastiske bildene som elevene våre har tatt på kampene. Og det er ganske artig da å kunne pryde klasserommet med sånne fine bilder av arbeid som vi har gjort selv. Vi får til og med også være med og hjelpe på sosiale medier. Vi har vært på intervjuespillere og trenere, som også er veldig artig og gøy å holde på med. Så godt å se at dere blir såpass godt integrert i det lokale sportslivet. Og Lene, i tillegg til en såpass unik linje, hvilke andre linjer er det dere tilbyr på skolen? Ja, mange av dem, eller alle, var jo raskt presentert på den videoen, men vi har grafisk design, foto, filmproduksjon, musikkproduksjon, vi har sportsjournalist på idrett, som Mathias så fint forklarte her, vi har media, og så har vi ny linje til året, friluftsliv og trening. Ok, og jeg så også inne på nettsiden deres at dere har et bredt spekter av ulike valgfag. Kan du fortelle litt mer om det? Det er jo noe av det vi er opptatt av, at elevene skal ha muligheten til å velge mye forskjellig. Vi har alt fra søte saker som baker og sånn, til ulike fysiske fag som ballspill og trening og klatring. Friluftsliv, alt fra å lære å tenne et bål til å prøve å rulle i kajak. Ikke ta en rulle da, men å dukke under. Ja, hva mer skal vi nevne, Mathias? Hva har du i år? Nei, akkurat nå så har jeg jo dokumentarfilm blant annet. Jeg har også filosofikafé, som er veldig interessant å ha filosofiske samtaler med mine andre medelever, som er interessant. Og så har jeg også racket. Da driver vi jo med blant annet paddle. Vi har tennis nå, som er ganske artig. Så det er gøy å få litt aktivitet. Pluss at vi har også crossfit, da, som er også ganske gøy. Kult. Og hvor reiser dere på linjeturer og skoleturer? I år så går turene til Island, og til Italia, og til Tyskland. Yes. Og London, unnskyld. Og London. England, London. Vi skal til London. Holdt jeg på å glemme sport her. Ja. Og Mathias, nå som du har vært elev da, i snart et år, og det kan jo være det vanskelig å oppsummere bare én ting, men hva er det aller beste med å gå på Skjeberg Folkehøyskole? Ja, det er vanskelig, du. Jeg vil jo si fellesskap og miljø. Det er utrolig bra miljø her. Og spesielt så pleier vi å dra på en sånn veldig artig friluftstur i september. Så da dro vi til Gjendesheim. Og det var utrolig gøy å komme ut i fin natur og bli enda bedre kjent med medelevene mine. Så det er i hvert fall et stort høydepunkt. Mm. Og Julie, jeg tror du også har et spørsmål til Skjeberg. Ja, Mathias. Hvorfor valgte du å akkurat gå på denne skolen? Jeg valgte å gå på Skjeberg mest på grunn av linja, fordi dette er den eneste linja som tilbyr sportsjournalistikk og idrett i landet. Og det er jo en utrolig fin mulighet for så mange å drive med sportsjournalistikk og prøve seg fram i media. Og det er utrolig interessant, og det tilbudet måtte jeg bare slå til på. Ja, fordi kanskje du har lyst til å jobbe med sportsjournalistikk. Hva føler du at det året her har lært deg i forhold til det? Det har gitt meg veldig mye innsikt i hvordan det er å drive med podcast, eller intervjue, eller fotografere på kamper. Det har gitt meg så mye innsikt, da. Og mange muligheter også. Det er det Skjeberg gir deg med denne linja. Da. Gir deg mange muligheter til også gå videre, og kanskje ut i arbeidslivet senere. Til den fremtidige Skjeberg-eleven som akkurat nå sitter og ser på, har dere noe dere ønsker å fortelle de? Kjør først, Mathias. Nei, hva skal man si? Jeg håper jo at den fremtidige Skjeberg-eleven kommer til å kose seg like mye som vi gjør her nå, og at den kommer til å stortrives her, som de fleste gjør. Det er et fantastisk miljø å komme inn til, og fantastiske linjer også, med mange begavede elever, som jeg tror også
de nye elevene som kommer neste år kommer til å også være like begavet som oss. Og med så mye talent og såpass mye spennende innenfor skolens fire veier, har dere noen felles prosjekter eller noe dere sammen som skole er veldig, veldig opptatt av? Vi har jo hvert år en sånn, det vi kaller for Zambia-løpet, hvor vi samler inn penger til en skole i Zambia som vi har vært med å etablere. Så tenker jeg at noe av det viktigste vi gjør er jo fellesskapet, å skape et godt samhold mellom elever og la elevene få muligheten til å vokse, finne seg selv og se om dette her er noe de ønsker å gå videre med hvis vi tenker på faget da. Så er vi opptatt av at vi tenker ikke så mye på karakterer, vi tenker på karakter, og vi er opptatt av elevene, at de skal ha det bra når de er hos oss. Og vi er jo alltid kjempespente på de nye kulla som kommer, og jeg er helt sikker på at neste kull kommer til å være like enestående som årets kull er. Tusen takk, Lene og Mathias, og lykke til videre med resten av året deres på Skjeberg. Og hvis du som seere lurer mer på Skjeberg Folkehøyskole, så står det både nettside og sosiale medier og kontaktinformasjon på skjermen akkurat nå. Så lenge får vi to kandidater fra Solborg Folkehøgskole her i studio. En skole som tilbyr så mange som 14 linjer, så et godt og variert tilbud der. Men først skal vi bli litt bedre kjent med skolen med denne videoen her. Velkommen til dere, Adrian og Mali. Hei. Takk. Hallo. Hei. Vil dere fortelle litt hvordan type skole Solborg er? Ja, Solborg er en veldig fin og imøtekommende skole som er veldig allsidig. Vi har ekstremt mange forskjellige linjer som det allerede har vært nevnt, og med det også veldig mye forskjellige typer folk. Så man lærer veldig mye om hverandre og... Ja, det er veldig mange gode inntrykk som en del av hverdagen. Ja, vil dere... Ja, beklager. Vi har veldig mange ulike linjer, som også gjør at vi får prøve veldig mye ulikt, selv om man går på en linje, siden valgfagene representerer litt av disse linjene. Da. Så det er veldig greit også, hvis man har flere hobbyer. Ja, vil dere kanskje innføre oss hvilke linjer dere tilbyr? Ja, vi har jo alt fra idrett til musikk, og til stream team og mye kunst og sånn klær, mote, design som går på syklær og sånt, så det er
Du finner egentlig alt. Med så mange linjer, hvor mange elever er det på Solborg? I år så er det vel 120 cirka. Ja, det er noe sånt. Ok, så med så mange elever, hvordan er internatet da? Det er delt opp i, det er vel 4-5 faktisk, forskjellige internat så rundt om på skolen, som er da samlet med, liksom, vi har et tun i midten, og så har vi internatbygg rundt. Så det er veldig godt strukturert. Så, og i år da, så er det delt opp litt etter sånn, hvilken seksjon du er på, som for eksempel idrettsseksjonen er mye samlet i det byggene. Delvis på grunn av korona i år da, sånn at det ikke skal være så mye på kryss og tvers. Men det fungerer veldig bra. Ja, med så stort spekter av linjer og valgfag og elever, har dere noen felles prosjekter for skolen som dere driver med utover året? Ja, hvert eneste år så har skolen som prosjekt å samle inn penger til Kambodsja, der de da hjelper unge mennesker som også fattige familier til å få utdanning og hjelpe dem til å få en litt fastere økonomi. Så det, da har vi sånn sponsorløp og samler inn penger ved å ha åpent skole da, og ha konsert her og sånt. Så vi gjør egentlig ganske mye ulikt i løpet av året for å samle inn penger. Og så har vi også noen prosjektgrupper og sånn som man kan velge å lage noe som heter for Solborg Festival for eksempel, som er litt sånn festaktig på slutten av året. Og så er det solidaritet og bærekraft, og ja, så det er veldig mye samarbeid på tvers av linjene også. Det er ikke bare sånn at hver klasse er for seg. Ja, det høres jo kjempefint ut. Har dere noen linjeturer eller felles turer for skolen? Ja, vanligvis så har vi smattest turer til sånn USA og Dubai og Kenya og sånt. Men på grunn av korona så har vi da i år tur til Spania, der hele skolen faktisk skal reise sammen. Så det er noe nytt, og det blir veldig spennende å se hvordan det funker. Men så i løpet av året så har vi sånne små turer der vi reiser litt rundt om i Norge, til Evje eller til Hovden og sånt. Så det er også veldig kjekt. Så spennende. Karl August på siden her lurer også på noe. Ja, hva er det beste og eller kanskje det viktigste dere har lært etter ett år på Solborg? Jeg i hvert fall har lært veldig mye om meg selv, om hvem jeg er som person, og vokst veldig mye og blitt mye mer sikker på meg selv. Da. For jeg føler at når man kommer hit, så får man starte litt på nytt, og det er mye lettere også å slippe seg mer fri. Da. Mm-hmm. For alle er for å bare være selv og huske seg. Så, ja. Og så er det også så mye forskjellige folk at man blir ganske god etter hvert på å håndtere veldig mye ulike mennesker, da, som er en veldig fin egenskap som man kan dra med seg videre inn i jobb og sånn senere. Ja, helt klart. Men hvorfor valgte dere akkurat denne skolen? Ja, du kan begynne med. For meg så handler det egentlig mest om linjen da, for det er den tilbud akkurat det jeg så etter. Og den ligger jo veldig sentralt til Stavanger sentrum, og så rundt Stavanger så er jo det veldig mye ulik natur også, så du finner både strand og fjell og alt mulig, og det er veldig bra kulturliv her da. Og så i tillegg, så, siden skolen har så mange ulike linjer, så fikk jeg også teste litt andre ting, og bli kjent med veldig mange ulike mennesker. Så ja, det synes jeg var veldig fint. Mm. Det var egentlig linjer som var hovedgrunnen til meg også, for det var en veldig unik linje som jeg ikke fant noe lignende av noe annet sted. Så jeg var ganske grundig før jeg valgte. Jeg gikk liksom på folkehøyskolen.no og så gjennom alle linjene man kunne gå og brukt elimineringsmetoden da, for å se hva som var mest spennende. Og da var det her jeg havnet til slutt. Ja, for hvilke linjer er det dere begge går på? Jeg går på Adventure Action Sport, som da er mye friluftsliv og litt ekstremsport og ballsport. Og jeg går på Global, en blanding mellom ball og reise egentlig da. Så det er veldig mye ballsport, og så er det også veldig mye reise. Med litt sånn, ideen bak linja er, hvordan går det hvis du bare tar med deg en fotball under armen og drar til Afrika, er hos en lokal befolkning der, og hvordan man knytter bånd med de da, bare ved hjelp av sport og spill og gøy egentlig. Ja, og hva er topp tre ting for dere på Solborg? Jeg tror første må ha vært turen vår til Danmark i november. For da
vokste klassen veldig sammen, og vi fikk gjort mye ulikt, som go-kart og paintball og sånn. Det synes jeg var toppen. Det så mye å velge mellom også. Det det. Og så en veldig fin ting at vi har veldig mye fasiliteter på skolen, som bordtennisrom, fotballrom, biljardbord, svømmehall. Ja. Vi har veldig mye forskjellige ting som tilgjengelig for oss, som gjør at vi kan finne på ting på eget initiativ på kveldene og sånn også. Mm. Og så er vi veldig fine lærere som ser oss, og det er alltid lærere. Så ja, du har alltid noen å prate med. Og høydepunktene deres da, i år? Ah, det vanskelig. Jeg tror det bare har blitt kjent med klassen og folkene egentlig. For det en veldig fin gjeng her på skolen. Så gode folk og ja. Ja, det veldig fine folk. Og så det som Mali var litt inn på, at vi har vært på et par som småturer som allerede. Og det i hvert fall høydepunktet for min del. Fordi det sånn, selv om det veldig fint på skolen, så det også godt å komme seg litt unna med en litt mindre gruppe og finne på noe med dem, for du blir kjent på en helt annen måte når du ute og gjør andre ting. Så det synes jeg har vært høydepunktet så langt. Så herlig. Da har tiden flytt fra oss, og jeg takker til dere begge og Solborg Folkehøyskole. Og du der hjemme, hvis du blir mer interessert om Solborg Folkehøyskole, så finner du kontaktinformasjonen på skjermen nå. Snart skal vi få lov til å få Solbakken Folkehøyskole inn i studio. En skole som kaller seg for Teaterskolen Solbakken. Men før vi skal møte to representanter derfra, her nok en liten stemningsfilm. På Solbakken det få elever. Vi en av de minste folkehøyskolene i Norge. Jeg tror det positivt, fordi det lettere for oss å legge til rette for hver enkelt og se hver enkelt elev. Sånn at man får maksimalt ut av året, både i forhold til det faglige, men også i forhold til den utviklingen som man gjør i løpet av året som menneske. Jeg tror man blir bedre kjent med hverandre i et lite miljø, og det også noe av det vi får tilbakemelding på skolen, at det er trygt og godt miljø. På Solbakken så har vi scenekunstlinjer, så vi har skuespill, vi har musikkteater, og vi har dans. Og alt vi driver med handler om menneske i kunsten, og menneske i de ulike fagene. På Solbakken så har vi faglig veldig dyktige lærere, og ved å ha gjestelærere fra både Norge, men også utlandet, som aktive utøvere, så får elevene merke hva det vil si å drive med det faget, om det noe man har lyst til å gå videre med, eller ikke. Velkommen inn i studio til dere, Siri og Isak. Takk. Dere kaller dere jo for Teaterskolen Solbakken. Kan dere ikke fortelle oss litt mer om det? Ja, jeg vet ikke om du vil si litt om det, Siri. Vi har jo spesialisert oss på scenekunst på Solbakken i over 30 år. Og da er det jo naturlig å på en måte kalle oss Teaterskolen, for det er det vi driver med, teater, musikk, dans. Og alle som kommer hit har det som hovedinteresse, og alle lærerne som er her har det som hovedspesialfelt. Da. Så det er jo liksom vår spesialkompetanse her. Er det for folk som har drevet med skuespill og dans fra før, eller er det folk som har kompetanse, eller er det alt? Det er alt. Det er interessen det går på. Da. Det er det som er så fint med folkehøyskole generelt, at det er jo på en måte motivasjonen og egeninteressen som er det viktigste. Og så er det jo et år for å lære og for å utvikle seg på ulike måter. Og det er jo, på Solbakken så sier vi at det ikke er et hvileår, men et villeår. Og det er litt viktig da, at man, så lenge man har lyst til å lære og være nysgjerrig og tør å kaste seg ut i den verden som scenekunstverden er, da, så er det jo, så er man liksom velkommen hit.
Og fordelt utover dans og musikk og teater, hvilke linjer er det skolen da tilbyr? Jeg kan, ja. Fordi det er egentlig de tre linjene som den skolen er tilbyr. Det er en ren teaterlinje, og så er det en musikkteaterlinje som da går ut på at du har alt av musikk og dans og drama, og så har du en danselinje hvor du fokuserer på dans da. Og så er det en egen også andre klasse for de som ønsker det, å være med i enda et år da, og gå her enda lenger. Fordype seg da, det er fordypningslinje som Isak går på nå da. Ah, spennende. Og jeg så også den videoen deres at dere har jo gjestelærere fra både inn- og utland. Har dere også, er det også flere elever hos dere som har gått ut selv, som for eksempel skuespillere eller dansere og slikt? Det er det absolutt. Vi har skuespillere på ulike institusjonsteatre i Norge og fri grupper og folk som er under utdanning nå, som vi har kjempe... Det er jo veldig... Det er kjempegøy, og uansett så er det jo et teater, skuespill, musikk, altså det er ting man får brukt for uansett da, i hvilke retninger man går, enten man velger å gå videre på det profesjonelt, eller om man ønsker å ha det med seg videre i livet sitt som en viktig hobby da, eller som, ja, man får brukt for det uansett. Så vi ser at elevene våre går i veldig mange ulike retninger da, etter år eller to år. Mm. Og Julia, du også har et spørsmål til Solbakken. Ja, hva er det viktigste elevene får ut av et år på Solbakken? Jeg vil si at det viktigste vi får på et år her, er jo som sikkert mange folkehøyskoler, at man blir enda bedre kjent med seg selv enn det man var før. Og kanskje her får man blir ikke bare mentalt på en måte bedre kjent med seg selv, men man blir også fysisk bedre kjent med seg selv. Fordi man må pushe seg, og vi har trening, og vi har mye fysiske fag. Og man lærer å ikke bare kjenne seg selv, men også kjenne sin egen kropp. Og det er noe som jo er utrolig nyttig videre i livet, å bare kunne vite hvordan man fungerer. Da. Og det er et veldig viktig fokus her på Solbakken. Med så like linjer og så tett samarbeid når det kommer til teater. Har dere satt opp noen musikaler eller danseprosjekter eller noe lignende? Alle får jo gjøre litt av alt her på skolen. Det er kor en gang i uka. Alle linjene har dansefag. Og det er prosjekter også som går sammen mellom alle linjene. Da. Det er blant annet et barneprosjekt som går ut på å bruke barnemusikk. I år var det musikk av Torbjørn Egner til å lage en danse og en forestilling med musikk og dans for barn hovedsakelig. Da. Og alt av sånt teater, det rommer jo så utrolig mye. Og det er også et poeng her på Solbakken at man får oppleve veldig mange forskjellige typer aspekter ved hele det av teater og dans. Da. Og med to år fylt med minner, Isak, hva er høydepunktet, hvis det er mulig da, å svare på ett høydepunkt? Det er jo utrolig vanskelig å si. Men jeg tror for eksempel, jeg var så heldig i fjor at jeg lagde et band, og Solbakken viste seg å være en perfekt skole til å kunne gjøre det. Vi er ikke så mange elever, så vi fikk på en måte litt fokus, og vi fikk muligheten til å virkelig prøve oss som et lite band, fordi Solbakken er så åpne til å bare la oss elevene også gjøre våre egne ting. Så det for meg var en veldig, veldig fin ting å få prøve meg på noe helt nytt som jeg aldri hadde gjort før, som Solbakken på en måte var så åpne for meg å gjøre. Da. Så elevene har også stor mulighet til å være med og påvirke sin egen hverdag da? Og, ja. Og, ja, ja. Ja, unnskyld, fortsett. Nei, men det er ikke så mye mer å si enn det. At ja, vi har mulighet til det. Og vi har jo et utrolig fint... Det er på en måte en skole som er bygd for å være en teaterskole. Så det er jo så mye muligheter i bare det at vi har øvingsrom. Da, ikke sant? Man kan ta med seg noen folk til et øvingsrom og finne på noe. Og vi har et par ganger i halvåret så har vi noe vi kaller åpen scene, hvor hvem som helst kan melde seg på og gjøre hva enn de vil, og bare få lov til å stå på en scene og ha det moro, og vise frem et talent. Så det er på en måte alle muligheter her til å
ha det moro og bare få stå på en scene, da, rett og slett. Da det nok et spørsmål fra deg, Julie. Ja, du, Isak, jeg lurte på hvilke fremtidsmål eller planer har du fremover nå, og hvordan har skolen kanskje fått deg til å nå nærmere dette målet? Jeg personlig må jo si det at jeg hadde aldri hatt de mulighetene jeg har i dag hvis ikke det hadde vært på Solbakken. Når jeg kom til Solbakken, så visste jeg at teater var et fag jeg var interessert i, og som jeg syntes var moro å gjøre på fritida. Men jeg visste ikke om det var noe jeg var interessert i å gjøre på mer enn rett og slett bare bruke fritida på det. Så for meg har Solbakken bare vist meg at det er noe som kan gjøres, og det er noe jeg kan gjøre og være interessert i. Og da er det jo på en måte å søke skoler og prøve å gå videre, da. Og det er det jo, vi har jo egne prosjekter her på skolen som handler om monologteknikk og auditionteknikk og alt som skal til for å prøve å komme seg inn på en skole, da. Og så er det jo veldig godt lagt opp her. Vi har mye generelt bare for å finne ut hvem man er som person. For det er jo ikke alle som kommer hit, selv om de kanskje har en liten interesse i teater, som ønsker å jobbe innenfor det, eller bare kunst, eller hva de har lyst til å gjøre. Men det er veldig mange av aspektene her og fagene her på skolen hvor man lærer såpass mye om seg selv at man også bare får muligheten til å finne ut hva man vil gjøre, uansett hva det vil være, da. Tusen takk til dere, Siri og Isak. Og hvis du som seer lurer på mer om Solbakken folkehøyskole, så står det nå på skjermen både til nettside, sosiale medier og diverse. Får vi besøk av Skogn Folkehøyskole, som baserer seg på empati med rævspark. Så det skal vi finne mer ut om etter denne videoen.
dere, Jørgen og Marita. Hei. Hei, hei. Hallo. Jørgen, du som er ansatt, vil du forklare litt det opplegget med empati med rævspark? Ja, du er ikke den første som har stusset over det. Empati med rævspark er rett og slett en filosofi vi har på skolen, i det at vi er ganske empatisk. Vi er vennlige, men av og til så må man ha et lite rævspark for å komme seg opp om dagen, eller komme seg videre i løpet av et problem eller noe liknende. Helt klart, så dere motiverer elevene deres til å bli bedre versjoner seg selv, kanskje? Helt klart, helt klart. Marita, som elev, vil du forklare hvilke linjer du går på, og hvilke linjer, andre linjer skolen tilbyr? Jeg selv går på håndballlinja, og har spilt håndball i mange år. Og det ser jeg at vi har utrolig mange forskjellige linjer. Vi har faktisk 7 stykk. Det skal komme en 8. nå til høsten. Men vi har liksom fiskelinja, jakt, foto, livslinjer, som jeg kaller det. Så har vi også i tillegg kickboxing, for å nevne noen av de. Og det som er grunnen til at vi har så sykt mange forskjellige linjer, typer, det er at Skogn Folkehøyskole, det er en vokk av forskjellige folk. Og det kjenner jeg selv har merket, at det er litt kjekt å se og kjenne andre typer folk enn jeg selv. Fordi hadde jeg gått på en ren idrettsskole, så hadde jeg jo bare sett folk så veldig like meg selv, mest sannsynlig. Så jeg lærer jo å bli veldig tolerant over andre da, og bli kjent med de. Helt klart. Mm. Du har jo valgt å gå håndball, og som du sier så har du spilt håndball i mange år, men må man være god i håndball eller ha spilt håndball fra før av for å gå på denne linjen? Nei, faktisk ikke. Det som er at i år så har vi en elev som går, har alle spilt håndball og begynte for første gang nå. Og hun spilte faktisk sin første kamp forrige helg, og det var en så utrolig god idrettsglede, for det, hun har hatt en så utrolig bra vekst. Så det liksom, vi spiller jo i 4. divisjon, det er liksom ikke for lavt og ikke for høyt, så liksom alle kan være med. Og det, en trenger ikke nødvendigvis være toppidrettsutøver. Det er bare kjekt, rett og slett. Med et så variert tilbud av linjer, er valgfagstilbudet like variert? Ja, absolutt. Sånn som så den videoen vi så tidligere nå, så var det jo litt om valgfag også. Det er, sånn, det er liksom alt fra kickboxing til ballspill, til ja, hvordan du kan bli bedre i strikking, lære deg å strikke. Så egentlig er det litt sånn typisk, sånn stereotypisk folkeskole. Det kan være så mye. Så jeg selv gikk jo på, jeg hadde kickboxing, for det var noe jeg synes var, virket veldig interessant. Og ballspill selvfølgelig, og så i tillegg mye forskjellig til det. Det høres jo kjempespennende ut. Vi har fått tilsendt et spørsmål fra seere her fra Instagram. Der kan dere se, pleier man å komme på rommet noen fra samme linje, eller er det tilfeldig? Det skolen prøver mest mulig på, det er at en skal komme på rommet med noen fra en annen linje. Og grunnen til dette det er for at du liksom skal bli kjent med andre, og ikke bare de fra samme klasse. For vi vil jo at skolen skal bli ganske samlet, og ikke bare delt opp i de grupperne da, i klassene. Så, men det skjer jo at en kommer på rommet folk på samme linje. Det skjedde med meg, og det gikk kjempefint. Det er kjempekoselig. Ja. Mm. Jørgen, du som er ansatt på skolen, hvordan er det å være lærer på en slik skole som dette? Vanskelig å beskrive det med få ord, men det er jo klart det at når det er såpass mye varierte linjer vi har, og derav også får ganske mye forskjellige elever, så er det på en måte den her storfamiliefølelsen vi ofte lever etter. Det at alle sammen er like verdt, og er man stereotypisk vanlig eller normal, eller alt ettersom, så er alle sammen en del av storfamilien da. Sånn personlig så er det klart at det er jo en kabal som står opp med familie hjemme og sånne ting, men det er drømmejobben, det er det ingen tvil om.
Så godt å høre. Marita, etter straks et år på Skogn Folkehøgskole, hva ville du sagt er kanskje det beste øyeblikket du har hatt hittil? Det som er med meg er at jeg har jo faktisk vært snart 2 år på folkehøgskole, fordi jeg er jo også stipendiat. Så det som er at det beste minnet jeg har, det er så vanskelig, for det er så sykt mange. Det liksom, jeg har mistet tellinger på det, for det en opplever så utrolig mye fra det sosiale til opplevelser. Og vi skal jo snart reise til Brasil, klassen min. Det liksom noe jeg aldri hadde opplevd utenom dette. Så jeg har egentlig ikke noe klart svar der. Vi har også fått tilsendt et direkte spørsmål her i studio, og det lyder som følger. Hvor mange stipendiater er det på Skogn Folkehøgskole? I år så er vi 9 stykk. Det har aldri vært så mange som i år. Det pleier vanligvis å være rundt 8. Så, og det funker utrolig bra, og som er en god gjeng med stipendiater. Og dette er noe du anbefaler? Så absolutt. Det er ikke uten grunn at jeg sitter og valgte å søke på det tilbudet. Så det er bare å søke. Så godt å høre, men da vil jeg takke til både Jørgen og Marita og Skogn Folkehøgskole. Hvis du der hjemme er mer nysgjerrig om denne skolen, så finner du kontaktinformasjonen deres her på skjermen. Ja, ja. Jeg ser du har veldig gode karakterer her. Ikke verst. Tusen takk. Fortell om deg selv, da. Hvem er du? Hva brenner du for? Hva er bakgrunnen for de valgene du har gjort? Jo. Jeg kommer alltid tilbake til det. Jeg trives veldig godt med å drive med kunst. Kan sitte i timesvis og male en ting. Jeg vil si grunnen til at jeg valgte å gå på folkehøyskole, og på en måte begrunnelsen til hvorfor jeg ville gå på folkehøyskole, var fordi jeg var veldig skolelei. Jeg slet veldig med motivasjon i hverdagen, og jeg har alltid elsket kunst, men aldri hatt tid til å gjøre det. Når man studerer, så studerer man jo for fremtiden sin. Jeg ville gjøre noe for meg nå, da. Sara, 7 år, hva skal jeg gjøre for hun? Kunst var liksom, da kan jeg jobbe med meg selv, jobbe med det jeg liker, og være litt egoistisk. Som var da hovedsaken til at jeg fant ut at kunstlinjen passet best. Jeg har prøvd ting jeg aldri har jobbet med før. Jeg har prøvd å lage glassperle, og lage mitt eget drikkeglass, og lage meg en kniv. Og jeg laget smykke og øredobber og masse maleri og ja, det er ting jeg hadde aldri sett for meg at jeg hadde gjort tegn i hvert fall. Du har på en måte ressursene her da, og det tenker jeg er veldig fint at du har mange plasser å jobbe på. Du har både et eget klasserom til å jobbe generelt handverk, og så har du et treverksted, og du har keramikkrom, og du har et glassverksted, og det er uendelig med valg her. Det er ganske det oppnåver med å faktisk finne ut om kunst var det jeg virkelig ville gjøre. For jeg var veldig usikker på det, og jeg er egentlig fremdeles litt usikker. Men jeg vet at jeg liker å gjøre det. Jeg fikk muligheten til å oppdage hva det var jeg kunne gjøre med kunst. Og det var endelig når jeg gikk på denne skolen her, det var jeg endelig begynte å oppdage hva det var at jeg faktisk liker å holde på med kunst. Jeg har lyst til å gå videre med det. Det første jeg fant ut da jeg kom på skolen her, var at jeg egentlig er ganske ekstrovert. Jeg har alltid trodd at jeg er veldig introvert, men så kom jeg hit, og da bare var jeg en helt annen person. Bare et tips til alle som skal begynne på folkehøyskole, det er å by på seg selv og snakke med alle. Ikke holde tilbake på det. For det får man veldig mye igjen for. Man får utrolig mange gode venner. Og det er en ting man burde verdsette. Og det merkes. Så kommer du etter folkehøyskole, tenker du, har det vært et lønnsomt prosjekt? Har dette vært verdifullt etter at du har gått på folkehøyskole?
Er det noen som setter pris på det, eller er det bare den der at du har hatt det fint et år? Det har vi heldigvis forskning på, faktisk. Det ble forsket på folkehøyskolene her for et par år siden. Hva er det de som har gått på folkehøyskole sitter igjen med når de har gått et år på folkehøyskole? Og da var det fire ting som de opplevde at de satt igjen med. Det første er jo selvfølgelig at de satt igjen med at de hadde fått noe faglig kunnskap om det de skulle, altså den linjen de gikk på fra valgfagene og i det hele tatt. Dette er jo en skole. Selv om mange opplever det som veldig koselig og sånn, så er det jo også en skole hvor man lærer masse. Og så var det det som også ble rapportert tilbake i den forskningsrapporten, det var noe som heter læringsglede. Altså motivasjon for å lære, den der indre motivasjonen i stedet for den der sånn jeg må lære for å stå til eksamen. Det er jo utrolig verdifullt å ta med seg videre ut i livet. Når man skal studere eller hvis man skal ut og jobbe, at man faktisk er motivert for å lære. Den tredje tingen som de fikk med seg, det var at de hadde rett og slett blitt flinkere til å samarbeide. På folkehøyskole så er man jo 9 måneder sammen med masse ungdommer som man ikke kjenner fra før. Om man skal forholde seg til dem, man går på skole med dem, man er sammen med dem på kvelden, man er sammen med dem hele tiden. Noen av dem er kanskje noen folk man ikke hadde valgt ellers, og så blir de ens bestevenner. Da lærer man det her med å samarbeide, man lærer at det finnes forskjellige mennesketyper som man må forholde seg til, og det må man jo resten av livet også. Og den siste tingen som folk satt igjen med, og det er kanskje noe man setter mer pris på når man kommer opp i min alder, det er det som at man rett og slett blir mer sånn aktiv i samfunnet. Altså, de som har gått på folkehøyskole, de bidrar, de deltar mer i samfunnet. De er mer med i politikken, de er mer med i frivillige organisasjoner. De deltar opp og til mer på dugnad. Så det er på en måte de fire tingene som man sitter igjen med når man har gått et år på folkehøyskole. Og så er det jo mange som nevner de her sånn beste år i mitt liv og venner for livet og sånne ting. Det er jo sånn vi sier, ja, men det er jo når du får, det er jo når du får i tillegg. Men som veldig mange setter utrolig stor pris på. Du får liksom en sånn begynnelse på et videre liv, hvor du har fått noen gode kontaktpunkter rundt omkring i landet og så videre. Mm. Så får du 2 på konkurransepoeng. Du det får også garantert en fortrinn når du skal søke jobb for de som kjenner folkehøyskole. Så vil de som har et jobbintervju ofte sette pris på at du har tatt et år på folkehøyskole. Det er en ren gevinst som du kan sitte igjen med, fordi de vet at du har levd tett på andre mennesker et år. Så jeg har vel ansatt en 30-40, og jeg har alltid spurt om jeg har gått på folkehøyskole, og det tror jeg er en verdi. Se på den der, Guri. Ble den ikke kul? Ble den ikke tøff? Den ble mye kulere i gul. Den ble det. Jeg valgte miljø og bærekraft fordi jeg følte at det ble feil hvis jeg ikke valgte det. Jeg kunne valgt friluftsliv eller backpacking eller noe helt annet, men jeg kjente på det at hvis jeg ikke hadde valgt det, så hadde jeg angret. Jeg ønsker å kunne ha gjort en forskjell og lære mer om miljø- og bærekraft og måter man kan gjøre miljø- og bærekraftsarbeid på. Man trenger ikke nødvendigvis være politiker eller i en organisasjon for å kunne gjøre en forskjell. Og jeg har lyst til å se klimakampen fra et annet perspektiv. I mars skal vi på en linjetur i Europa, og vi skal på Interrail og besøke mange ulike land, som vi gleder oss veldig til, som vi driver og planlegger nå. Jeg elsker hverdagen. Jeg synes det er utrolig koselig å sitte og holde på med ting og reparere ting som jeg kanskje ville ha kastet tidligere, og lære ulike teknikker som jeg kan bruke videre. For meg er det aller gøyeste det sosiale, kanskje. Sånn er det jo kanskje på alle folkeskoler, men det er noe med at man har valgt en linje hvor mange tenker likt som meg, og alle er engasjert i det samme som jeg. Og det er veldig fint å ikke være alene der, da. At man står litt sammen. Hvem er det? Jeg vil beskrive folkeskolelivet som veldig, veldig fint. Eller koselig, eller kjekt, som du sier her. Thank you.
Folkehøyskole er noe helt annet enn videregående. Det er et år hvor du får drive med det du synes er kjekt, og det er mer fokus på utvikling som person. Jeg tror ikke det går an å sammenligne folkehøyskole med videregående. Det er jo noe helt annet. Det er så utrolig kjekt. Jeg anbefaler alle å søke. Man føler liksom at man er en del av en liten boble, da, i motsetning til videregående, hvor man kan bli litt lost i liksom mengden av elever og sånt. På folkehøyskole så får man et veldig tett forhold til lærerne. Veldig, veldig flinke lærere. På videregående så er det presset med karakter og vurdering. Her på folkehøyskole så er det liksom sånn at du basically blir kjent med alle. Det er liksom ikke det der presset med at du skal se sånn og sånn ut, og du skal være sånn og sånn. På folkehøyskole så får du et år der du har mulighet til å bare bli kjent med masse nye folk, og også bli kjent med deg selv. Og i tillegg så får du utvikle deg på noe som du interesserer deg for, helt uten karakterer og press, og du kan bli skikkelig god på det. Det er ganske annerledes enn videregående, fordi at det ikke er noe vurderinger, men jeg lærer veldig mye om meg selv og veldig mye om andre. Tilbake. Straks får vi besøk her i studio fra Rønningen Folkehøgskole, den eneste folkehøgskolen som ligger i Oslo. Men først skal vi bli litt bedre kjent med denne videoen her. Til dere, Even og Maja. Takk, takk. Vær så god. Vil dere fortelle litt om Rønningen først? Så Rønningen, det er jo, som dere har sagt, Norges eneste folkehøyskole her i hovedstaden. Og det er vi veldig stolte av. Vi er jo en breddeskole, som vi sier. Altså, vi har liksom flere ulike linjer å gå, ulike retninger. Vi har kreativ, scenisk, en samfunnsfaglig linje som fokuserer mye på store konflikter på internasjonalt plan, men også med hjelp her i nærmiljøet i Oslo. Og så har vi en idrettsseksjon. Ja, og hvilke linjer har dere valgt å gå? Jeg går kunstarkitektur. Og jeg gikk på idrett og ball i fjor, og er stipendiat på idrett og ball i år. Ja, så du er andreårselev. Riktig. Ja.
Hvilke andre valgfag finnes det på skolen? Vi benytter oss veldig av de kompetansene læreren vår sitter på. Så i valgfagene så kan man bevege seg både i en kreativ retning med liksom tegne og håndverksfag, eller man kan ha en studio-workshop, lære å bruke studioer og ulike instrumenter. Idrettsfag, mulig. Toppfotball. Vi har en toppfotballtrener som har erfaring fra eliteseriespill i flerfoldige år, og UEFA B-lisens, så det er nok av kompetanse der på bygget. Så fint. Som sagt så er jo dette den eneste folkehøyskolen i Oslo. Og hvilke fordeler gir det til dere som er elever på Rønningen? Alle linjene bruker da hovedstaden på forskjellige måter. Idrettslinje kan bruke alle de forskjellige anleggene som Oslo har, mens kreative linjer kan for eksempel gå på utstillinger og liksom prosjekter som skjer rundt i byen. På lørdag så var vi jo på en, en demonstrasjon til støtte for Ukraina, hele skolen, utenfor Stortinget. Yes. Og bare på fritiden har vi også helt andre muligheter enn andre folkehøyskoler har, vil jeg påstå. Altså, her om dagen så var jeg på stand-up på Salt, på stand-up-festival, og det er en unik mulighet vi har, tror jeg. Ja, og hvorfor valgte akkurat dere akkurat denne folkehøyskolen? For meg så var det mye om at, som Even sa, det er en breddeskole. Så jeg kunne møte folk som driver med helt forskjellige ting, og lære av dem, og bli kjent med nye. Men det at den er i Oslo er jo en stor fordel. Både fordi du får en del internasjonale elever som kommer, også for Oslo og norsk kultur. Og fordi det er jo storbyen i Norge, så det er veldig mye å by på i Oslo. Og så har vi en kafé som har en unik mulighet. Altså det er en valgfag, en komité, kaller vi det egentlig. Hvor man får opplæring til å bli barista. Og får full erfaring og full opplæring i hvordan man lager kaffe og steamer melk. Og lager alt fra cappuccino til cortado. Mm. I tillegg til at vi har en barkomité hvor man lærer å mikse drinker. Så man går ut med bred erfaring fra denne gangen. Ja, så spennende. Karl August her, du lurer vel på noe? Ja, og til dere begge to faktisk. Hva har vært høydepunktet hittil i år? Det er veldig mange høydepunkt. Det er så mye sosialt som skjer at man har nye erfaringer hele tiden. For meg så er det nok bare å sitte i kaféen om kvelden, sette på litt musikk og snakke med folk som kanskje ikke snakker til daglig. Så det er veldig koselig. Jeg husker veldig godt at i september så var vi på landskamp nede på Ullevål. Gikk på trikken rett her nede og rett ned til stadion. Og på en stadion fylt av 27.000 mennesker så sang Rønningen unisont vår sang, da Rønningensalmen, så det runget over hele stadion. Så det var veldig stas, det var veldig sånn folkeskole-moment da, oss mot verden. Så gøy. Men fra linjer og valgfag, hvor går linjeturene og fellesturene hen? Kunstklassen går med foto, video og vokal, og vi skal 2,5 uker til Berlin, så det er veldig spennende. Og hele idrettsseksjonen drar nå på tirsdag faktisk til Marbella på et sport resort, så det blir ganske overlegent, 8 dager der i sola med tennis og paddeltennis og beachvolleyball, så det skal bli digg. Og så har vi også Tenting Norway. Ja. De går jo på turné i hele Norge og besøker alle byer og besøker ungdommer rundt omkring i landet, så de får en veldig fin reise i løpet av året. Og bandlinja skal til Nord-Italia og til Venezia, og de skal spille konsert for lokalbefolkningen der, så det er et bredt spekter, men som regel innenfor Europa da, for oss på Rønningen. Men Fosse Verden, som har sosialt engasjement på et større skala, de har vært i Sør-Afrika, og skal nå snart til Israel-Palestina og jobbe litt med konfliktene som er der. Så veldig spennende turer vi får oppleve. Altså mye variert her også. Men til dere som er jo elever, hva lurte dere på før dere startet på folkehøyskole? Folkehøyskole er jo et litt fjern konsept før du er der. Så jeg visste jo ikke helt hva jeg lurte på. Men etter noen få uker så var du inne i det, og du levde folkehøyskolelivet, og det er et godt liv. For meg så var det kanskje det å bo med 170 andre så tett, som jeg var kanskje litt bekymret for.
Men alle er veldig åpne til å møte nye, så det har gått veldig fint. Og hva er topp tre ting ved Rønningen? Altså, vi må nesten nevne rommene. Altså, på sommertid så er dette et hotell, og det bærer rommene preget. Si det, sånn. Altså, det er oppdatert. Alle rommene er nye fra 2016. Og de fleste har eget bad med innlagt varme, så det er luksus. Det er det. Det er som å bo på hotell, bare i et helt år. Og utover det så er det kanskje kaféen, da, som er et samlingspunkt for hele skolen. Og et litt sånn classy samlingspunkt, vil jeg si. Den ligger liksom midt i skolen, så du må på en måte gjennom kaféen for å komme deg steder. Så veldig fin plass. Ja. Og huskonserter er et høydepunkt i min måte. Vi har jo en sceninstruksjon med enormt dyktige elever. Så det å kunne få en så høy kvalitetskonsert i sin egen aula, det er stas. Så godt å høre. Da har tiden dessverre løpt fra oss, og jeg takker til både Even og Maja og Rønningen Folkehøyskole. Takk til dere. Og hvis du der hjemme lurer mer om Rønningen Folkehøyskole, så finnes både link til skolen og Facebook-side her på skjermen. Velkommen til Haugetun Folkehøgskole, og ikke minst Bernt og Sigurd. Hei til dere. Hei, Sam. Og takk. Bernt, du er jo ansatt på skolen. Vil du fortelle litt hvordan type skole Haugetun er? Ja, Haugetun er en sånn breddeskole, vil jeg si. Altså, vi har veldig mange forskjellige linjer, som igjen gir oss veldig mange forskjellige elever. Og det er veldig gøy. Spennende. Det er jo folk fra hele landet, selvfølgelig. Og da blir det en smeltedigel i Fredrikstad. Så en skole midt i mellom to byer, som vi synes er veldig praktisk. Han ligger landlig til allikevel. Og i Østfolds vakre natur så er det mange muligheter. Sigurd, du som er elev på skolen, hvilke linjer har du valgt, og hvilke andre linjer finnes det på skolen? Jeg har valgt fotball, eller fotballstyrke, som er da en blanding av to linjer. Så det er musikklinje, og så er det helse, psykologi og sosialfag. Og så er det IS innovasjon, sosiale medier. Karibien, det er en sånn reiselinje hvor de har nettopp vært i Karibien i 3 uker og besøkt en skole. Og så har det vært Middelhavet og paddel og friluft som skal komme neste år. Og så er det ut. Ja. Så et variert tilbud der, altså. Hva med valgfagene? Er de like varierte? De er veldig varierte. Det er alt fra lesekrok, studie, til ballsport, til bowling, til frisbeegolf. Alt mulig, egentlig. Hva du har lyst til, så burde det være det. Ja, du nevnte også Karibien-linje. Altså, er det flere destinasjoner andre linjer reiser på? Ja, det er jo en annen reiselinje her som heter Middelhavet. De drar jo rundt i Middelhavet-området. Nå har de nettopp vært i Roma, de har vært i, hva var det de var i? I Malaga, på språktur. Og alle de andre linjer reiser jo også, så vi har hatt en tur til Gran Canaria. Og så ISM planlegger da tur til USA, så det er mange, alle linjer har turer. Så mye spennende å velge mellom her. Ja, og hvorfor valgte du akkurat denne skolen? Jeg valgte fordi jeg er jo fra Moss, så jeg ville ha noe som var i nærheten, og så ville jeg ha en fotballlinje. Så det passet egentlig perfekt for meg, det jeg ville ha. Bernt, du er jo som sagt ansatt på skolen. Hva er det du er lærer i? Jeg er på fotballlinja med Sigurd,
Og så har jeg en god... Jeg har jo masse forskjellige valgfag, selvfølgelig. Men det er fotballlinjer som er liksom hovedgreia mi, men jeg har mye friluftsliv og idrett. Og til neste år så skal jeg jo få gleden av å starte en ny linje, som er padel og friluft. Så padel er jo et valgfag, Sigurd. Ja. Det er yndlingsvalgfaget til både Bernt og Sigurd. Så til neste år blir det linje, faktisk. Så godt å høre. Og hvordan er det å være lærer på en slik skole som dette? Det er veldig, veldig gøy. Jeg har vært her ganske lenge, og mange har det, fordi vi trives veldig godt. Det er spennende å møte elever sånn som de er, skulle jeg si. 19-åringer er fantastisk hyggelige, morsomme, kreative, levende folk. Og de byr på seg selv, de utvikler seg, vil jeg si, veldig på et sånt år. Og da er kanskje det som er mest givende med å jobbe på folkehøyskole, at du får være med og se en utvikling i disse menneskelige sidene, da, relasjoner, og da bli trygg på seg selv, bli kjent med seg selv, bli utfordret. Så det er fantastisk givende jobb. Det virker som både lærere og elever har et veldig godt samhold med hverandre. Men Karl August, du lurte vel på noe? Ja, og Sigurd, etter ett år på skolen, hva er topp tre ting på Haugetun? Det må vel være... Det er litt vanskelig å si, egentlig. Det er så mange gode minner å velge fra. Men jeg ville sagt Norgesturen vi hadde på starten av året er kanskje det beste. Der gjorde vi alt fra go-kart til fjelltur og... Ja, alt mulig man kan gjøre på en Norgestur, zipline, grottevandring. Og så, de ble kjent dagene på starten av året var også ganske hyggelig, for da ble jeg jo kjent med alle på hele skolen, fordi vi er jo en bred gjeng. Så det å bli kjent med sånn folk fra musikkklassen, folk fra ja, forskjellige linjer, er jo ganske spennende også. Så ikke bare ha sånn folk som jeg er vant til å være med, eller folk som jeg ikke hadde gitt en, som bare folk som jeg ikke hadde gitt et sånn... second chance da, på en måte, og liksom bare sånn, ja, jeg kjenner sikkert ikke han her, kommer nok ikke til å bli venn med han, men man først gir meg en sjans, så funker det. Og så, ja, det er vanskelig å komme på. Mm. Du hadde jo korona når vi var på treningsdag, da. Ja. Da kunne jo vært et høydepunkt. Ja, kunne ha sett en kanarie, men jeg ble smittet, så jeg fikk ikke dratt. sånn kan det gå. Men vi har også fått tilsendt et spørsmål via Instagram, kanskje mest rettet for deg, Sigurd. Er det noe dere, eller du, ønsket at dere visste før dere begynte på folkehøyskole? Ja, det er vel... På starten av året så var jeg litt sånn stresset for å møte nye mennesker. Så det jeg skulle ønske jeg visste var at så bare ta det med ro og bare være deg selv, så funker det egentlig. Man blir kjent med så mange nye mennesker, og det er egentlig det jeg hadde sagt til meg selv, i sommerferien i hvert fall, som drev å grue meg. Men du har jo snart gått på Haugetun i et år. Vil du trekke fram noe som har en slags utvikling ved deg selv som du har lagt merke til, eller noe nytt du har lært? Jeg har faktisk merket at jeg begynte å ta litt mer initiativ når det gjelder sånn planlegging og sånt. Fordi nå har vi lært oss hvordan vi skal bare gå på turer og pakking og hele greia der. Før så var jeg ikke sånn menneske, men nå er det sånn, ja, vi skal ikke bare dra på en tur da. Skal vi ikke gjøre det? Skal vi ikke gjøre det? Så jeg har lært meg å ta litt mer initiativ. Så det er det. Det er jeg fornøyd med. Og så har du jo blitt en bedre fotballspiller. Ja, det er jo. Ja. Det er jo fint. Men har du fått noen nye hobbyer utenom det du på en måte kom dit for? Padeltennis. Det synes jeg er vanskelig. Jeg har aldri prøvd det før. Og så hadde jeg som valgfag, og det likte jeg kjempegodt. Så det skal jeg prøve å spille ja, når jeg får sjansen, når jeg får mulighet. De har deg med oss også, vet du. Ja, det har jeg. Da har vi enda et spørsmål fra Karl August her. Ja, har dere noen felles prosjekter på tvers av klassen, eller noe dere som en skole samarbeider om? Ja, skal jeg svare? Vi kaller bistandsprosjekter våre for Haugetun bistand, fordi at det er tre ulike linjer som reiser
til tre ulike bistandsområder. Så den Karibien-linjen er holdt på å rette Sigurd når han sa det var en reiselinje, men det er vel så mye en bistandslinje og en kulturlinje. Men de reiser jo til et bistandsprosjekt på den Dominikanske republikk. Med på fotballreise i utgangspunktet til Rio, til et fotballprosjekt. Men i år så ble Rio lagt på hylla i siste sekund. Og så reiser en helsepsykologi- og sosialfagsklasse reiser til Romania. Så vi har ulike bistandsprosjekt som vi støtter via Haugetun bistand. Det er fantastisk givende, og vi har jo ulike måter å samle inn penger på, selvfølgelig. Og akkurat denne veka, nå er det jo litt på tvers akkurat denne veka også. Vi har Oscar-show til helga, så nå driver hele skolen og lager filmer i hytt og gevær. Så det ble gøy å se resultatet. Det høres, det høres veldig spennende ut, og nå har tiden dessverre flydd fra oss, så jeg takker til både Bernt og Sigurd og Haugetun Folkehøyskole. Og hvis du der hjemme ønsker å finne mer ut om Haugetun Folkehøyskole, så har du kontaktinformasjonen på skjermen her. Da skal vi snart få lov til å ønske Hardanger Folkehøyskole inn i studio. Og en fun fact de har sendt oss inn er at det er den eneste skolen i Norge med hunder som bor på internatet. Men før vi skal få lov til å møte to representanter fra skolen, her er en infosnutt om Hardanger.
Hei og velkommen til dere, Trond og Ingrid. Aller først så er jeg bare nødt til å spørre, det bor hunder på internatet deres, stemmer det? Ja, det gjør det. Kult. Og så må dere gjerne fortelle meg litt om Hardanger Folkehøgskole. Hva for en skole er det? Kanskje du kan starte, Trond? Jeg kan starte. Det er en tradisjonell frilønt folkehøgskole med lange tradisjoner. Startet i 1912. Flyttet inn i egne bygninger i 1917. Så vi har drevet på i godt og vel 100 år i dag. På den plassen som skolen ligger nå, ulike linjer der du treffer ulike typer folk. Det er alltid fra de som driver med idrett på høyt konkurransenivå til de som driver med cosplay på forholdsvis høyt konkurransenivå. Så det er mange ulike typer mennesker som du treffer om du går på Hardanger Folkehøgskole. Og du nevnte at dere hadde cosplay på høyt nivå, da antar jeg at du snakker om cosplay level up, som jeg har forstått er en linje for de som har lyst til å ta cosplayåret sitt enda litt lenger. Og i tillegg til det, hvilke andre linjer er det skolen deres tilbyr? Vi har idrett og action. Vi har vanlig cosplay-linje, som er bare for de som vil starte på hvilket som helst nivå, og da også level up for de som er litt viderekommende. Og så har vi da hundeliv, som er den eneste linja i sitt slag på skolen, og i tillegg til det friluftsliv. Kult. Og hva med de ulike valgfagene dere tilbyr? Det er alt fra Dungeons and Dragons og skinn- og lærarbeid, ulikt håndarbeid som makramé og et cetera, et cetera, og fysiske valgfag som volleyball og crossfit. Og blodslit, det er i begge ender av spektret. Etter et år som elev på Hardanger Folkehøgskole, Ingrid, hva har vært høydepunktet? Hver vinter så drar vi til Hovden, som er et skisenter noen timer unna, og det er liksom der jeg føler jeg har fått de aller fleste gode vennene mine ved å bonde over og sitte i skiheisen og stå på slalom sammen og sitte i peisestua på kvelden med alle linjene. Så jeg må si det er det desidert beste punktet av året. Og med så mange fine naturmuligheter som jeg så på filmen deres, og så mange varierte og ikke minst spennende linjer, hvor går turene deres? Turene på linjene går til ulike land, men skolen har fellesturer til for eksempel Sandhaug og Trolltunga, blant annet. Har du noe å fylle inn der, Trond? Ja da, kan fylle inn litt. Sandhaug er en turisthytte midt på Hardangervidda, der vi går med flesteparten, de som vil da, går en to dagers tur dit i starten av skoleåret. Så har vi jo Trolltunga som de fleste som er interessert i friluftsliv kjenner til, som ligger i kommunen vår. Ellers så er det jo utenlandsturer da på linjene. Cosplay og Level Up skulle til Japan i år. Av koronagrunner så ble den avlyst dessverre da rundt juletider. Nå har jo ting forandret seg, så kanskje det hadde vært mulig, men de får dessverre ikke tatt den turen i år. Om 14 dager så reiser friluftslivklassen vår til Costa Rica. Da blir de der til påskeferien begynner, så drar de derifra rett hjem på påskeferie. Da skal de gjøre ulike friluftslivaktiviteter i Costa Rica, både rafting og jungeltur og høyde, sånn zipline og bader i både Atlanteren og Stillehavet. Så det går an å stå opp i den ene enden av landet og legge seg til å sove i den andre enden. Kul. Så det er egentlig, også skal idrettsklassen vår til Spania og drive ulike idrettsaktiviteter og fallskjermhopp blant annet, som de også nå skal gjennomføre da før påske. Så de reiser også om 14 dager og blir der til påskeferien og reiser direkte derfra og hjem på påskeferie. Så det er ulike plasser både i Europa og verden for øvrig, men dessverre så får ikke
Cosplay og Level Up gjennomført sin utenlandstur, men de reiser jo på ulike konder rundt om og både viser frem draktene og kostymene og konkurrerer. Og der har vel kanskje Ingrid Låren et innsmett med hvordan det har gått på konkurranser. Vi har både nordisk mester og norske mester og forskjellige. Ja, allerede nå i løpet av skoleåret så har vi en som vant tredjeplass på masterkategori og med sitt første cosplay, som er en stor bragd. Og så var det en cosplay-konkurranse med blant annet Bjerkeli og sånn, og da var det en elev herfra på Level Up som vant hele den konkurransen også. Og i tillegg så en av stipendiatene, Kaja, vant nylig førsteplass på et annet kon. Så det er høyt nivå. Men det betyr ikke at det ikke er innpass. Nå har vi dessverre litt lite tid igjen, men sånn helt på tampen, Ingrid. Tre ord som oppsummerer Hardanger Folkehøgskole. Variasjon, glede og kreativitet. Det er det du får her. Tusen takk til dere, Trond og Ingrid. Og hvis du som seer er mer interessert i å lese deg opp enda mer om Hardanger Folkehøgskole, så står det nå både info og mobilnummer på skjermen. Straks får vi besøk her i studio fra Hedmarktoppen med visjonen sin som tenne, trene og sende. Dette skal vi snakke mer om, men først skal vi bli litt bedre kjent med skolen. Her kommer det en video. Velkommen til dere, Øyvind og Maria. Hei. Hei, hei. Hei, hei. Øyvind, du er jo ansatt på skolen. Vil du forklare litt denne visjonen deres, tenne, trene og sende? Ja, altså først og fremst så er Hedmarktoppen en kristen folkeskole. Så litt av målet vårt er at elevene skal sitte igjen med noe kristent verdigrunnlag når de er ferdige her. Men det er også en tanke i forhold til de ulike linjene, for eksempel de kreative linjene, og det at man kan tenne en skape en gnist i forhold til det man driver med. For eksempel en barista-linje og de som øver på kaffe, og vi har sett at flere av de blir giret på og drive med i kaffebransjen. Så det er litt av målet at de får tent en gnist, og sendt de ut, og så driver de gjerne videre med det som de har blitt lært opp til her. Ja, for hvilke linjer er det skolen tilbyr? Vi har et ganske bredt utvalg. Vi har tre idrettslinjer, som heter idrett og villmark, flyt og eksport, og en litt kombinert, som heter disippelsport og disippelfriluftsliv. Og så har vi noen kreative linjer, som heter kreativ barista, kreativ foto, og så har vi en driv vintage, en linje som er ny for året, en linje som heter handy, en linje som heter dans, en musikallinje og en musikklinje. Ok, veldig variert her. Er valgfagstilbudet like variert? Ja, egentlig. Vi har mye som har strikking, liksom. Men så har vi for eksempel klatring og ishockey og julekor, volleyball, media, apologetikk. Så det er ganske mye å velge.
Så spennende. Maria, hvorfor valgte du å gå på akkurat denne folkehøyskolen? Oi, godt spørsmål. Jeg var litt på jakt etter folkehøyskole, og så leste jeg om linje- og kreativ barista. Og så har jeg liksom aldri hørt om noe lignende. Så jeg synes det ser sykt fett ut. Så da er jeg bare dypt forelsket den linje, og det første jeg fast. Ja, så slik jeg forstår det, så går du akkurat denne linjen, kreativ barista. Yes, ja. Så har jeg hatt veldig mye fint. Ja, for jeg ble også litt intrigert av akkurat denne linja. Hva er det den går ut på? Da, den er litt sammen med, altså det er på en måte en kreativ linje som deles i kreativ foto og kreativ barista. Så alle de kreative fagene, de har med sammen, så det er masse forskjellige spennende prosjekter, sånn som liksom, magasin, eller keramikk og dreying, som er sykt gøy. Og så har vi da barista. Dag på onsdager der vi lærer om alt fra liksom håndbrygg og latteart til ja, alt man trenger å vite innen barista. Og så driver vi en kaffebar her på toppen. Så spennende. Altså, med et så variert tilbud av både linjer og valgfag, er det noen turer skolen tilbyr også? Ja, det er det. Vi er glad i å reise. Så alle linjene har sine egne turer på høsthalvåret, der man reiser i litt forskjellige retninger. En idrettslinje i Egypt og dykker, og det er flere andre europaturer i tillegg. Og så har vi kanskje det mest spennende, det er langturen som vi nærmer oss veldig nå. Og den går stort sett sør eller Nord-Amerika, og så samles hele skolen til et fellesopphold på Hawaii. Der man er nesten en uke sammen på Hawaii hele skolen. Så det er veldig spennende. Ja, veldig spennende. Maria, hva lurte du på før du startet på folkehøyskole? Var du redd for noe? Ja, litt sånn, hvordan ser hverdagen ut? Er det bare liksom, jeg husker jeg var litt redd på sånn, er dette et helt år på leir? Jeg føler ofte det ble beskrevet som. Og lærer å komme med i bortom på energi. Så jeg var litt sånn redd for om det skulle være kun det. Så bare litt sånn, hvordan ser en hverdag ut? Hvordan får man liksom hvilt innimellom? Og hvor mye av det som på en måte selges inn, er det faktisk man får på med liksom? Og hvor mye opp til det gjør? Mye forskjellig egentlig. Og hvordan er en vanlig dag på Hedmarktoppen? Oi, vi står opp og spiser frokost, heiler skolen sammen, og så går alle til hver sitt linjefag da, majoriteten av uka. Så jeg går jo da til kreativ barista-undervisning, som vi har da frem til lunsj, og så spiser hele skolen lunsj sammen. Og så har man fri midt på dagen, ofte, før man spiser middag. Og så er det ofte noe opplegg på kvelden, om det er møte, eller noe underholdningsgreier, eller kafékvelder, eller alt mulig, egentlig. Så spennende. Karl August her har også et spørsmål til dere. Det har jeg, og det er til Maria. Og hva er det viktigste du har tatt med deg fra Hedmarktoppen etter et helt år her? Det er rett og slett at det er så sykt mye bra folk her, så... Og når man kommer til et sted der det er så mye folk, da er det jo vanskelig å på en måte ikke sette folk litt i bås. Men så med hver eneste man har snakket med, det er jo sånn, fy søren, dette er en sykt hyggelig og bra person. Så bare å ikke bli kjent med folk, for det er så sykt mye gull i alle sammen. Og hvordan er internatet hos dere? Ja, man har litt ulike løsninger. Man kan velge litt forskjellige standard på internettet, enten enkeltrom eller dobbeltrom, eller man kan bo i leilighet med flere på det vi kaller for høystandard, og litt nyere leiligheter. Så det er muligheter for å tilpasse i forhold til den enkelte. Ja, og topp tre ting ved skolen, altså at seerne skal velge akkurat deres skole. Wow. Jeg tror vi må ta, trekke fram det som Maria var på i sted, at man har mange forskjellige linjer, og det gir et bredt utvalg av folk, så stort mangfold. Turer, det er sykt kjekt å reise utenlands, og selv at vi får være så sykt lenge på typ Hawaii og sånt, det er jo sykt gøy. Og mye bra underholdningsopplegg på kveldene, mye bra som skjer, skapt av linjene. Yes.
Har dere noen felles prosjekter på skolen, eller noe som dere samles om, absolutt alle elevene og lærere? Noe kan være bistandsarbeidet, selv om det ikke alltid er helt felles, så er det ofte at Linja går sammen og jobber mot et bistandsprosjekt som man er med og støtter, og så går langturen alltid til et sted der man jobber med noe bistand i en liten uke. Enten at man hjelper til å bygge hus i Mexico, eller pusse opp og hjelper, eller deler ut mat, eller hva det måtte være. Så det er en av tingene. Ellers har de kreative linjene hatt felles prosjekter der man går sammen og lager forestillinger på tvers av de ulike linjene. Ja, da har tiden dessverre rent fra oss. Jeg takker både til deg, Øyvind, og Maria, og selvfølgelig Hedmark Toppen Folkehøyskole. For deg der hjemme som lurer mer om denne skolen, så har du kontaktinformasjonen på skjermen nå. Da skal vi snart få lov til å ønske Oslofjord Folkehøyskole velkommen inn i studio. Men først en liten fun fact om skolen, og det er at Martin Luther King Jr. besøkte faktisk denne skolen da han vant Nobels fredspris i 1964. Men mer om skolen skal du snart få vite, og vi skal også snakke med 2 elever. Men først, her er nok en infosnutt. De tingene med Oslofjord Folkehøgskole er fellesskapet, og jeg føler at alle sammen er bestevenner her, liksom. Jeg går jo reiseliv, så vi har drevet med mye planlegging og reising, og hvordan vi skal reise miljøvennlig, fordi disse tider er veldig viktig å tenke på miljøet, så det er det vi har fokus på. Jeg går klesdesign, og jeg lager min egen klær, så jeg håper at jeg slutter skoleåret og lærer mye mer av det jeg håper på. Jeg kan komme med min egen merske. Og det jeg liker med reiseliv da, er at vi får større global forståelse for flere kulturer og flere land, som er ganske viktig når man skal tenke på andre. Ja, jeg går musikkproduksjon, og her har jeg mulighet til å jobbe med prosjekter som jeg selv er engasjert i. Og så har vi store muligheter innenfor musikk. Vi har musikkstudio, vi har MacLab og flinke lærere som hjelper oss hele tiden. Jeg går reiseliv og global forståelse, og noe som er unikt med den linja er at vi får lov til å planlegge turene selv, og da kan vi lære mye om oss selv, om gruppa og vennene våre, og mye om et sted, og mye kultur, og du får liksom sett verden og sett på deg selv på en helt annen måte enn det du kan ha gjort før. Og det er også det samme med folkeskole, at du lærer mye om deg selv, som du ikke kan gjøre hvis du liksom går rett til studier eller hvis du har et friår hjemme. Og det synes jeg er veldig fint. Jeg går sosialt arbeid, og i sosialt arbeid er det rom for åpenhet. Vi har gode samtaler og diskusjoner, og det er lett å delta. Vi lærer om folk som er på utsiden av samfunnet, som for eksempel prostituerte og folk på gata. Vi kommer faktisk så tett på at vi skal sove en natt ute på gata. Da kan jeg få lov til å ønske Oslofjord velkommen, og hei til dere, Renate og Karne. Hei, hei! Aller først, fortell meg litt om Oslofjord Folkehøyskole. Ja, det er en skole som ligger i Oslo.
Vi har veldig... Vi har... Mange forskjellige linjer. Ja, mange forskjellige linjer. Ja, selvfølgelig. Kan du fortelle litt om linja du går på, for eksempel? Ja, sosialt arbeid. Ja, for jeg jo stipp på den linja. Og vi driver med veldig mye forskjellige grupper. Vi driver med... Ja, vi ute I Oslo, blant annet. Vi har mange fine samtaler I klasserommet. Og ja... Det bra. Ja, det bra. Ja, det bra. Og så har vi jo designlinje, hvor jeg lærer. Og der driver vi med å lære å sy egne klær, designe ting, redesign, gjenbruk I fokus. Og så har vi reiseliv og global forståelse, som har jobbet mye med ja, å forstå hvordan verden henger sammen, kulturforståelse, globale spørsmål. Og så har vi to musikklinjer, vokal og musikkproduksjon. Mm. Og så det jo det, vi jo en skole som ligger veldig tett på Oslo, så vi bruker jo masse hovedstaden, og for her det jo utrolig mange ting man kan gjøre. Ja. Mm. Og med så mye variasjon med alt fra klesdesign til sosialt arbeid, så møter man jo sikkert veldig, veldig mange spennende mennesker. Så hvordan livet på internatet? Åh, det faktisk helt supert, og det kanskje noe av det jeg liker best med Oslofjord. For vi har så sykt mange forskjellige folk her, og uansett om vi forskjellige, så vi liksom som en slags liten familie. Så vi jo en skole på rundt 60 elever, tror jeg. Og det jo noe av det beste, for da blir man bedre kjent med hver enkelt. Så det jeg veldig glad for. Så jeg vil si at det tippt opp og ja, kjempebra. Mm. Det var jo noe av det første, når vi snakket litt om det I start, ja. Om hva det du tenker på med liksom våre verdier, så var det noe av det første du nevnte, Karna, var mangfold. Ja. At jeg tror mange opplever at de kan være akkurat sånn som de her. Det jo veldig bra. Og med tanke på så mange forskjellige spennende linjer, hvor går turene deres? Jo, de går jo litt andre steder I år da, og de tidligere årene, enn det egentlig skal fremover, forhåpentligvis. Men vi får til turer I år, så nå skal musikklinjene til New York, som de vanligvis drar. Og så skal design også være med til New York. Og vi på designlinja skal neste år til Japan, forhåpentligvis. Og så sosialt arbeid reiser til... vanligvis til Thailand ja. Men nå skal reiseliv og sosialt arbeid sammen til Sør-Afrika reise på mandag ja, og bli borte I 3 uker ja. Kult, og hvilke valgfag det dere tilbyr på skolen på toppen av alle disse spennende fagene? Ja, vi har egentlig ganske mye forskjellig vi har det kreative da vi lærer egentlig alt mulig fra å lage klær til å male på bukser, hva heter det sånn, man stempler I poteter, trykk, har vi. Og så har vi ting sånn som ballspill, vi har svømming, teatersport har vi. Så har vi flere fag hvor vi utforsker Oslo en del. Et fag for eksempel som heter Inside Oslo, hvor vi drar I sånne, på sånne ja, steder og strøk som kanskje ikke så det første man drar til når man turist her. Og så det en del, noen sånne samtalefag, man snakker om de store spørsmålene I livet. Mm. Mm. Ja. Man får jo veldig mange valgfag I løpet av et år, liksom. Så man får jo en del å velge mellom. Ja. Mm. Og Karna, med snart 2 år på Oslofjord, det sikkert veldig vanskelig å velge noen få høydepunkter, men hva har vært det beste? Det beste har vel vært musikalukene. Det var... på en måte, ja, det var ja, før jul, og man ble kjent med folk man ikke hadde snakket med før, og man fikk presse seg litt ut, altså komme seg litt ut av komfortzonen, og ha forestilling for andre elever, andre skoler, foreldre, og ja, så det helt klart det beste. Mm. Så vi setter opp en musikal ja. Hvert år, mm. Så I år satte vi opp musikalen Shrek. Ja, ja, veldig gøy. Veldig gøy. Og ja, har skolen ellers noen felles prosjekter eller mål dere jobber sammen med alle elevene mot? Ja, vi har jo noen sånne, altså et, for eksempel globalløpet, da samlet vi en penger sammen ja. I skolen. Ja. Og så har vi et
vi har liksom prøver å ha mye fokus på bærekraft, så vi har et miljøråd som jobber med forskjellige tiltak for at skolen kan bli mer bærekraftig. Og ellers så gjør vi en del felles i form av at vi drar på noen felles turer i hele skolen. Vi var nettopp i Hemsedal med alle sammen for eksempel. Så sånn å ja, jobbe med fellesskapet på den måten også. Og for en fremtidig søker som kanskje sitter her i kveld og ser på denne streamen, hva burde de vite om Oslofjord? At du er velkommen uansett hvem du er, og at ja, de lærerne her er helt fantastiske, og du blir sett og tatt ordentlig godt vare på. Og hvis det jeg tenker at nå er jeg fra Oslo, men spesielt folk som eventuelt kommer fra bygder langt opp i nord, Sørlandet, ja, alt sånt, at det er så sentralt, og du får bli kjent med Oslo, og ja, det tror jeg hadde kanskje vært kult da, hvis jeg skulle søkt, ja. Og tusen. Ja. Det er veldig kort. Ja, nei, jeg tror du vil oppleve at du blir tatt godt imot her, og at det er, hvis du har lyst til å prøve å flytte i nærheten av Oslo et år, så tror jeg dette er et veldig godt sted å begynne. Ja. For å bo nærmere skolen. Ja, ja, det er mange som har sagt at de har lyst til å flytte til Oslo etter et året. Så, ja. Da har dessverre tiden løpt fra oss, men Renate og Karna, tusen takk for at dere tok dere tid i kveld. Og hvis du som ser lurer på mer om Oslofjord, så har du da kontaktinformasjon på skjermen nå. Snart skal vi få lov til å ønske velkommen kveldens siste skole, nemlig Sandefjord Folkehøyskole. Og det er en veldig kreativ skole med veldig, veldig mange ulike og spennende linjer. Men snart skal vi få to representanter inn fra skolen, men først en infosnutt. Velkommen inn i studio til dere. Markus, du er jo elev, og Jody, du er jo stipendiat ved Sandefjord Folkehøyskole. Det stemmer. Tusen takk. Og først og fremst, hvilke linjer er det dere tilbyr på Sandefjord? Her så har vi 7 linjer. Alle er kreative. Vi har tegning, maling og kunstreise, arkitektur og interiør. Vi har fashion design og redesign, skuespiller, musikk, filmproduksjon og animasjon og Illustrasjon. Kult. Og hvor mange elever har dere på skolen? Vi er 110 elever, og så er vi 25 ansatte. Og Markus, for deg som elev, du går skuespiller, stemmer det? Det er helt sant. Yes. Hvordan har det vært å begynne på en skole med så mange kreative linjer og mennesker rundt deg? Vet du hva, det har vært helt fantastisk. Til alle som har spurt, så har jeg alltid sagt at det er det beste valget jeg noensinne har tatt. Der er ikke så veldig mye liksom, innenfor det kreative i Stavanger der jeg er fra. Så det har vært helt fantastisk å kunne komme her og oppleve noe så annerledes på en måte. Og spesielt med skuespill, det er jo noe jeg er veldig glad i. Og det har bare vært helt fantastisk egentlig. Har dere hatt mange spennende prosjekter, enten kortfilmer eller dokumentarer og lignende? Ja, vi samarbeider jo veldig mye med filmproduksjon og lager en del filmer med de. Vi har sendt inn videoer til Amandus, og 2 av filmene her ble nominert, så vi skal opp til Lillehammer nå i april.
Og vi har suttet opp i jungelboken. Det var ekstremt gøy, ekstremt krevende, men veldig gøy. Og så har vi jo elevkvelder, sånn som alle andre, der vi holder på å ha show for andre. Det skal vi ha nå på lørdag. Ja, men først og fremst gratulerer med Amandus-nominasjoner. Det blir veldig spennende å følge. Og Jody, du som nå er stipendiat, hvilken linje startet du på? Jeg startet på fashion design og redesign, og jeg går der i år også. Ja. Og hva er det viktigste to år på Sandefjord Folkehøgskole har gitt deg? Jeg er veldig fokusert på det faglige, så det viktigste for meg er alt jeg har lært, at jeg kan på en måte lage hva som helst nå, og jeg trenger ikke å kjøpe klær igjen da. Kult. Og men i tillegg da, til så mange spennende linjer og så mye kreativt og så absolutt så mye talentfullt, hvilke valgfag har dere på toppen av alt der? Her så har vi 28 valgfag, og de er veldig forskjellige. Mange ønsker å drive med noe aktivitet, altså vi har ballsport, racketsport. Og så har vi, hva heter det? Sånn ut, liksom folk som vil være i fysisk aktivitet. Og så har vi flere kreative valgfag. Jeg har et valgfag nå som heter håndverksfag, hvor jeg bare har lyst til at alle skal kunne på en måte ha en idé og så lage det, på en måte. Og så har vi strikking og hekling og sånt, den slags. Og så har vi også noen sånne snakkevalgfag, som psykologi, og valgfag som fungerer som komiteer, så årbok, grønt fokus, miljøskapere og sånt. Og så har vi det beste valgfaget av alle. Ban. Ja. Ban. Det er det beste. Og så har vi også en del filmvalgfag, som er liksom klassiske filmer og store filmregissører og sånt. Så for noen som bare vil ta det litt med ro på begynnelsen av dagen, så er det også ganske fint. Kult. Har dere tatt noen valgfag i løpet av året, og så plutselig, wow, jeg har fått meg en ny hobby, eller en helt ny interesse, eller noe slikt? Ja. Jeg liker å ha 28 nye prosjekter i uka, og ja, jeg har funnet ut at jeg liker å støpe lys, og lage såpe, og bygge ting og sånt. Det visste jeg ikke. Jeg har da begynt å spille trommer litt mer seriøst enn det jeg gjorde før. Veldig gøy. Jeg spiller veldig mye band på forskjellige arrangementer som jeg har her på skolen, og det er ekstremt gøy, og jeg digger det. Det høres ut som at man på Sandefjord får tilegnet seg mye nytt kunnskap, og mye nytt som er veldig, veldig gøy, og det er kult å høre. Men med så mange spennende linjer som ja, fashion design og film og skuespill, hvor drar dere på linjetur? Vi har en fellestur hvert år som går til New York, og så har vi linjeturer som går til litt forskjellige steder, og jeg skal til København neste uke. Ja, vi skal egentlig til Berlin i begynnelsen av april, men det ble endret fordi Berlin har litt dårlige koronaregler har gjort. Så vi skal til Aten i stedet. Der er folk som, ja, der er veldig mange som skal til København. Vi skal til Aten, jeg vet ikke hvor de andre skal, hvor de skal. Paris, var det noen som skulle til? Mange skal til Paris. Ja, alt ble jo endret nå på grunn av situasjonen. Og, ja. Nei, det er veldig forståelig, men det høres ut som det er veldig mange eksotiske og ikke minst forskjellige reisemål. Og Julia, du har også et spørsmål til... Ja, Jody, jeg lurte på, angående det du nevnte, at du aldri trenger å kjøpe nye klær. Kunne du sy før du startet på denne linjen? Nei, jeg kunne ikke sy. Ok, så dette er en linje både for de som kan sy og ikke. Hva annet på denne linjen lærer dere? Vi lærer på en måte alt som skjer fra starten til slutten av et klesplagg. Så vi lærer å lage egne mønstre, det er mønsterkonstruksjon og sånn kvaliteter til de forskjellige stoffene. Og så har vi også en trykkemaskin, så vi trykker på klær. Og det er på en måte ikke, det finnes ikke grenser på en måte. Hvis du har en tanke eller idé om hva du ønsker å lage, så får du hjelp av læreren vår, og så får vi det til. Markus, du som er ny elev i år, hvordan har det vært å bo på et internat i snart 6-7 måneder? Ja, det har vært veldig annerledes fra senga mi hjemme, holdt jeg på å si.
jeg er jo en veldig sosial person. Jeg er veldig glad i å være med folk hele tiden, så for meg personlig så har det ikke vært noe problem i det hele tatt. Jeg har elsket deg. Jeg har fått en fantastisk roomie. Vi har det veldig godt i lag. Så det har vært veldig gøy, egentlig. Jeg digger det. Jeg kunne gå til naboen og bare spørre om jeg henger, eller bare gjøre noe som helst, liksom. Det var en veldig stor forandring, men det har vært for det bedre, absolutt. Spennende. Og hvordan er lærerne på Sandefjord? Jeg vil si at det er kanskje noe av det sterkeste på en måte vi har. Lærerne bryr seg veldig mye, og vi har veldig, veldig sterke linjefag. De har mye kunnskap, og så ser de deg på en måte, og kan jobbe på alles nivå. Vi skal jo ha elev kveld nå snart. Og vi er ikke de første som har gjort dette. Dette har andre linjer gjort også, men da fikk vi lov til å være inne på skoleområdet, altså skolebygget, en hel natt hvis vi ville. Og da var læreren med oss frem til sånn klokka 2 på natta, liksom, og bare hjelpe oss med hva som helst. Og vi har en kjempeflott studierektor, vi har en kjempeflott rektor, en kjempeflott, hva er det han er sin jobb igjen? Sosiallærer. Så alle her er helt fantastiske. Det var noe jeg var veldig overrasket over, hvordan alle lærerne på en skole kan være såpass gode, liksom. Det høres ut som dere har et veldig, veldig bra samspill, og nå har vi bare 25 sekunder igjen, men veldig kort, 3 ord som beskriver Sandefjord Folkehøyskole. Vel, slagordet vårt er kreativitet og kvalitet, så da får du 2. Bra skole, 4 år. Kult også. Nei, men tusen takk, og lykke til videre med både Amandus og band og fashion og hele pakka. Det er kjempespennende å følge med på. Og hvis du som seer lurer på mer om Sandefjord Folkehøyskole, så får du kontaktinformasjon opp på skjermen nå. Hvem starter? Jeg. Takk for at du fulgte med i kveld. I morgen skal vi møte 16 nye skoler, ikke sant? Det stemmer, og jeg gleder meg veldig til å fortsette, for det har vært en helt fantastisk kveld, og så gøy å få lov til å snakke med så mange ulike mennesker over så mange forskjellige skoler. Så takk for at du var med oss i kveld. Ha en fin kveld videre. Tusen takk.